Kan få ønske dere velkommen til dagens kurs. Kurset har vi kalt for tilbudsarbeid i anbudskonkurranser, og jeg som snakker nå heter Torstein Olsen. Skal vi se om jeg får med meg PowerPointen min også. Sånn. For dere som var med i går, så har dere hørt denne introduksjonen før. For dere som ikke var med på kurs i går, så kan jeg jo gjenta det. Jeg jobber som rådgiver og kursansvarlig i Mercell. Jeg har min bakgrunn fra offentlige anskaffelser fra offentlig og kommunal sektor fra 2005 fram til 2016, da jeg hoppet over til Mercell. Sånn innkjøpsfaglig, anskaffelsesfaglig, så har jeg vel gjennomført ca. 200 anskaffelser med stort og smått. Alt fra kulpenner og kopipapir, konsulenttjenester, telekommunikasjonstjenester, septikrenovasjon, montering av grensestolper mellom Norge og Russland og sånne ting. Så jeg har ganske bred bakgrunn fra anskaffelser da. Litt praktisk info før vi setter i gang. Det står varighet frem til klokken 12, det vil si at det blir forskjøvet med noen timer, så vi har en varighet cirka, eller varighet frem til klokka 3, det vil si cirka 3 timer da. Vi tar 10 minutter pause hvert 50. minutt, cirka, litt avhengig av hvordan vi ligger an i forhold til programmet og så videre, men vi skal uansett få 10 minutter beinstrekk, sånn cirka hvert 50. minutt da. Og så tar vi spørsmål og svar underveis. Er det noe dere lurer på? Er det noen temaer, noe dere ønsker at jeg skal utdype? Så bare taste inn i chatboksen, og så tar vi det fortløpende. Jeg kan bare nevne at jeg kommer ikke til å svare og oppgi navnet på den som spør, så du vil alltid være anonym da, når du spør. Så ikke vær redd for å stille spørsmål. Agendaen for dagens kurs. Det er, i dag skal vi se litt grundigere på dette med krav og kriterier i offentlig anskaffelsesregelverk. Skal det ikke sies, vi gikk jo inn gjennom på en måte det grunnleggende i går, men i dag kom vi litt grunnleggende inn, litt dypere inn på forskjellige typer krav og kriterier og den slags. Vi skal også gå litt mer i dybden og se litt konkret på hvordan man bør dokumentere ulike krav, enten det er minimumskrav, eller om det er kvalifikasjonskrav, eller om det er evalueringskrav, og så videre. Og det henger jo da litt sammen med hvordan man bør gå frem for å skrive et vinnertilbud. Det vil si, i praksis, så vil det jo si, hvordan skal du utforme tilbudet ditt for å unngå å bli avvist? Det er jo for mange liksom nå det første nåløya, å slippe å bli avvist fra konkurransen. Og så skal vi se på dette med begrunnelsesplikten ved tildeling. Oppdragsgiveren har jo en plikt til å begrunne valget av leverandør. Og som en forlengelse av det, så kommer vi også inn på dette med innsynsrett og sledding av tilbud. Dette er et tema som jeg vet, basert på tidligere kurs jeg har holdt, så vet jeg at dette er et tema som veldig mange er svært opptatt av. Hvis vi klager og ber om innsyn, hva kan vi få innsyn i? Hva mener oppdragsgiveren når vi skal sledde tilbudet, for eksempel? Så det skal vi se på helt på slutten. Men før vi begynner på det, så tenkte jeg skulle se litt på hva er på en måte de groveste forskjellene mellom det private markedet og det offentlige markedet. Og når jeg snakker om privat marked, så snakker jeg ikke om business til privat, eller til privatpersoner, men jeg snakker om business to business, B2B. Det er noe slik at i den private sfæren, så er det jo svært liten grad av regulering. Den enkelte firma som skal kjøpe varer og tjenester, den kan strengt tatt gjøre akkurat som man vil. Ingen lover og regler som bestemmer hvordan du skal håndtere tilbud fra leverandørene dine. Og så er det jo en gang slik da, at du må, for at du helt tatt skal få en mulighet for å få noe business, så må du motta en forespørsel. Og da er man ofte enten avhengig av personlige relasjoner, du er avhengig av at den potensielle kunden kjenner firmaet ditt,
enten gjennom publisitet eller merkevare eller, eller annet, sånn at du i hele tatt får tilsendt en forespørsel. Får du ikke noen forespørsel, så det klart, du kan jo cold call og sende e-postreklame og så videre, men, men når det gjelder salg av litt større varer og tjenester og ytelser, så er det jo gjerne basert på en forespørsel. Og i privatmarkedet så er det jo heller ingen spesifikke krav til kommunikasjon eller likebehandling. Dette med likebehandling er jo et svært viktig tema i offentlige anskaffelser. Mens i privatsektor, ja, der har du jo ingen, kan du ikke forvente at, nødvendigvis forvente noe likebehandlingsprinsipp. Og hva skjer når du leverer tilbudet? Blir det lagt opp til en forhandling? Får du muligheten til å revidere priser? Kommer kunden tilbake og spør om du kan endre på noe? Og ikke minst, hvordan blir tilbudene vurdert? Hvilke forhold er det kunden vurderer tilbudene utifra? Og klagemulighet. Har du noen formell klagemulighet i privat sektor? Nei, det har du jo ikke. Du kan syte litt til den potensielle kunden eller den som forespør og si at du mener at tilbudet ikke ble vurdert riktig, men du har ingen formell klageinstans da, sånn sett. På den offentlige siden så er det de fleste av disse forholdene ganske tvert imot egentlig. For på offentlige anskaffelser så er reglene veldig, altså hvordan offentlig innkjøp gjennomføres, det er strengt regulert gjennom et offentlig regelverk. Lov om offentlige anskaffelser styrer alt sammen, og så er det implementert forskjellige forskrifter for de forskjellige sektorene. Og så er det jo slik i offentlig sektor at alle konkurranser som passerer en gitt terskelverdi, de skal kunngjøres på Doffin. Doffin er altså den nasjonale offentlige databasen for offentlig innkjøp, så alt vil da bli kunngjort der. Vi touchet innom dette med terskelverdier i går, og den terskelverdien som dreier seg om hvorvidt ting skal kunngjøres på Doffin eller ikke, den er 1,3 millioner kroner. Så sånn alle offentlige innkjøp over 1,3 millioner kroner, de skal publiseres på Doffin altså. Og hovedprinsippet i offentlig sektor er at alle skal kunne delta i offentlige konkurranser. Når det står alle i hermeteken der, så betyr det ikke nødvendigvis at Gud og Værmann kan forvente å få levere tilbud. Det er jo en gang slik at det offentlige ofte stiller visse minimumskrav, for eksempel krav til kvalifikasjoner og sånt. Så alle er i en sannhet med modifikasjoner, men i prinsippet så skal alle leverandører skal ha muligheten til å delta i offentlige konkurranser. Og når det gjelder kommunikasjon, jo, så er det også strengt regulert. Alt skal foregå skriftlig. Det er strenge krav til likebehandling. Alle leverandørene skal få samme informasjon til samme tid, og så videre. Det skal også være skriftlig. Du kan ta en telefon og ringe til innkjøperen, men du må forvente at innkjøperen kanskje ber deg om å formulere spørsmålet skriftlig gjennom kommunikasjonsmodulen i innkjøpssystemet. Og så er det dette med forutberegnelighet. Det er også grunnleggende krav i regelverket da, om at alle leverandører skal kunne forvente og skal vite hvordan tilbudene blir vurdert og hvordan dokumentasjonen blir evaluert. Det er også strenge krav til forutberegnelighet, som det heter. Og i offentlig sektor så er det også slik at alle skal få beskjed om valg av leverandør samtidig. I privat sektor så er det jo ikke innkjøperen eller kunden forpliktet til å gi deg beskjed om at du ikke vinner engang. Mens i offentlig sektor så skal alle få beskjed om valg av leverandør. Det betyr også de leverandørene som har levert tilbud, men har blitt avvist av forskjellige grunner, de skal også få beskjed om hvem som har vunnet konkurransen. Og så er det dette med innsynsrett og klagemuligheter. Det er også ganske grundig og grundig regulert i det offentlige. Innsynsretten er hjemlet i offentlighetsloven, eller offentleglova, som den heter i skriftlig. Og det finnes også flere klagemuligheter. Også regulert i regelverket hvordan oppdragsgiver skal behandle klager.
Så det offentlige markedet jo kanskje litt mer forutsigbart enn det private markedet. På den andre side så jo det offentlige regelverket, offentlige innkjøp og anskaffelser kanskje litt tyngre å navigere seg i da, og forstå fordi at det såpass mye regler. Men jeg håper da via disse kursene, både dagens kurs, men også gårsdagens kurs, at dere i hvert fall har fått den. At jeg har klart å skrape litt i lakken på nettopp dette regelverket og måtte skape en liten forståelse av hvordan det henger sammen. I det offentlige så det jo, som vi så på forrige slide, det mange utfordringer knyttet til, til regelverket. Og så det slik at det offentlige innkjøpere rundt omkring i Norge, det ikke en homogen masse som jobber likt. Innkjøperne mennesker av forskjellige slag. Og noen innkjøpere de låner av hverandre, noen begynner helt på scratch, fort de skal anskaffe noe. Og det betyr at på relativt like anskaffelser, på tvers av forskjellige oppdragsgivere, så kan du oppleve at konkurransegrunnlaget og beskrivelsene og dokumentasjonskravene forskjellige. Så det altså ikke noe ensartet format eller mal for hvordan konkurransegrunnlagene og dokumentasjonen skal utformes, eller hvilke krav man skal stille. Mange opplever også ofte litt uklare kravspesifikasjoner. Det kan ha forskjellige årsaker hvorfor kravspekken uklar. Det kan jo være at innkjøperen har klippet og limt fra en annen konkurranse uten å var helt klar over hva den andre konkurransen dreide seg om, eller ha fullstendig innsikt i hva som skal kjøpes. Det kan også være litt uklart hvordan tilbudene skal presenteres, og bakgrunnen for at noen føler seg utrygge rundt sånne uklarheter, jo dette store avvisningsspøkelset. Mange frykter at man blir avvist da, dersom tilbudene presentert feil, og så videre. Mange opplever også at det lite tid til å utarbeide tilbud. Det mye dokumentasjon som skal fremskaffes, det mye som skal skrives, og man må bruke mye tid på å få organisere besvarelsen og så videre. Og alt dette kommer da ofte utenpå ting som du ellers skal gjøre. Da. Man skal gjerne håndtere andre kunder, man skal ha tid til å fakturere og alt sånt. Og da det ofte slik at offentlige anbud, de havner kanskje nederst på lista, dessverre. Ja, lover og regler. Det jo slik at du må forholde deg til lovene og reglene som gjelder for offentlige anskaffelser. De ligger offentlig tilgjengelig på nettet, så bare google. Men de jo ikke akkurat skrevet for menigmann. Det er jo skrevet av jurister. For jurister, kan man nesten føle noen ganger. Og så det ofte slik at man møter høye krav til leverandørene, altså kvalifikasjonskravene strenge. Mange føler at man blir utestengt fra konkurranser som man gjerne ønsker å delta i, rett og slett fordi at oppdragsgiveren har satt veldig høye krav. Da. Enten det kvalifikasjonskrav, eller det kan også være høye krav til leveransen eller ytelsen som skal leveres. Og så det dette med hvordan blir man evaluert. Forutberegnelighetsprinsippet, det gjelder jo for så vidt, men en ting kan være det som står i dokumentene. En annen ting kan jo være det som foregår hos innkjøperen. Kan det tenkes at det finnes noen skjulte tildelingskriterier? Altså skjulte med tanke på at noen har noen ønsker om en viss leverandør, en spesiell løsning. Kanskje man står i fare for å måtte bytte en leverandør. Man har kanskje en rammeavtale med en leverandør som man fornøyd med, og så står man da i fare for å måtte bytte ut leverandør, og kanskje man mister noen gode relasjoner, og mister noen goder, kan man si da. Mange sitter vel ofte med, når man sitter og leser kravspekken, sitter kanskje med en følelse av at her har vel oppdragsgiveren kanskje allerede valgt plukket seg ut den leverandøren man ønsker. Og det kan jo være fordi at konkurrenten, eller en av konkurrentene, har på et eller annet vis vært involvert når oppdragsgiveren lagde kravspekken. Ikke nødvendigvis direkte involvert,
Men kanskje en konkurrent av deg har fått lov til å presentere sin løsning for oppdragsgiveren. At det en ny skinnende blank ting som oppdragsgiveren gjerne vil ha, og så skriver han en kravspekk for å lage en konkurranse slik at det ser ut som de har gjort det riktig. Og dette med å frykte leverandørbytte, det har jeg allerede nevnt, medfører ofte en god del ulemper og hassle når man må bytte en leverandør som man er fornøyd med. Og et annet spørsmål mange stiller seg, han som sitter og evaluerer tilbudene egentlig kompetent? Har han peiling eller har vedkommende peiling på det som skal kjøpes? Har de etablert en slags brukergruppe eller en faggruppe som skal evaluere tilbudene? Forstår denne faggruppen hva som beskrives i tilbudene? Vet de faktisk hva de har spurt om? Så det er også sånne ting som man kanskje kan føle seg litt utrygg på. Da. Og en ting er hva det står i konkurransegrunnlaget, en annen ting er hva oppdragsgiver egentlig mener med beskrivelsene. Og når det gjelder hvordan man blir evaluert, ja, så er det jo slik, som jeg nevnte i sted, at innkjøper i Norge er ikke en spesiell person eller en homogen gruppe. Det er mange offentlige oppdragsgiver rundt omkring i landet i alle mulige forskjellige slags størrelser og fasonger, holdt jeg på å si. Det kan være alt fra en liten kommune med en teknisk sjef som sitter alene og jobber med offentlig innkjøp. Kanskje han egentlig har en annen rolle, så man jobber med innkjøp på deltid. Eller så har du andre oppdragsgiver igjen, som er større virksomheter, som har egen avdeling med proffer innkjøpere og proffer jurister osv. Så som en leverandør til offentlig sektor, så kan du selvfølgelig møte begge disse ytterpunktene. Og det vil du kanskje fort se i konkurransegrunnlagene og dokumentene også, hva slags type innkjøper der. Er det en liten kommune? Ja, så vil kanskje innkjøpet foregå på en litt annen måte enn når det er en stor statlig virksomhet med en innkjøpsavdeling, for eksempel. Men for de aller fleste innkjøpere, aller fleste oppdragsgivere, så er man opptatt av noen ting når man gjennomfører en konkurranse. For det første, dette med å unngå risiko, det er svært viktig. Oppdragsgivere og innkjøpere har allergi mot risiko. For eksempel knyttet til at kostnadene kommer ut av kontroll, enten på grunn av prisendringer eller prosjektkostnadene. Og det kan resultere i prisskjemaer og kontraktsvilkår som ikke akkurat er særlig fleksible. Prisskjemaene, de er bygget opp slik at du kan levere en pris, og så lager man da en sum. Og så har jeg også hørt flere har sagt at avtalevilkårene de sperrer for prisendringer. Altså det finnes ingen mulighet for prisendringer, hverken indeksregulering eller valutajustering. Så det er en av de tingene som mange synes er litt vrient. Og forsinkelser. Får man forsinkelser, enten det er et prosjekt, eller det kan også dreie seg om levering av forbruksvarer. Det kan være, driver man med hvis kommunen skal ha rammeavtale på matvarer, for eksempel, så er det viktig at de får varene til den tiden de forventer å få dem, og så at varene er ferske og fine. Så dette med å unngå forsinkelser og at man får det man har bestilt, det er også veldig viktig. Derfor har man også gjerne kontraktsvilkår som handler om dagbøter og forskjellige typer straff, da, hvis man ikke leverer. Og så er det dette med å gjøre feil. Oppdragsgiveren er svært opptatt av å unngå å gjøre feil, eller i hvert fall unngå å bli tatt i å ha gjort en feil. Sånn at det siste punktet der, det kan jo medføre at mange oppdragsgivere heller er litt ekstra strenge når de evaluerer tilbud og evaluerer kvalifikasjonskravene, enn å være litt fleksible. Ut fra personlig erfaring så har jeg opplevd, og det er mange innkjøpere som sier akkurat det samme, at hvis man er litt snill, ønsker, prøver å strekke strikken litt for å få med de leverandørene man har lyst til å ha med,
så kommer det til slutt tilbake i form av klage eller innsynsbegjæring. Og så sitter man der med skjegget på skassa, og så må man argumentere for ting, og så kommer man da til slutt i den situasjonen at man kanskje må avlyse hele konkurransen. Så det er noen av de risikoene som innkjøperen sitter og føler på sånn til daglig. En erfaren innkjøper har en ryggmargsrefleks når det gjelder akkurat det med å dokumentere og kunne argumentere for valgene sine. Så det er kort oppsummert. Jeg skal ta en kort oppsummering av terskelverdier. Vi pratet litt om dette i går, men for nye seere så kan vi ta en veldig kort oppsummering. Og jeg har også henvist her til de forskjellige delene i forskriften. Vi snakker om den anskaffelsesforskriften, forskrift om offentlige anskaffelser. Vi har flere forskrifter, men det er jo denne her FOA da, som på en måte gjelder for de aller fleste anskaffelser. Men FOA del 1, paragraf 1-7, den gjelder for alle anskaffelser over 100 000 kroner. Og igjen da, anskaffelser under 100 000 kroner, de trenger oppdragsgiveren ikke å publisere eller invitere til konkurranse. Men over 100 000 kroner og opp til 1,3 millioner kroner, så må oppdragsgiveren ha en eller annen form for konkurranse. Og da kan han enten invitere noen leverandører, eller han kan også legge den ut på Doffin som en forenklet kunngjøring. Forskriftens del 2, det er altså de såkalte nasjonale konkurransene, de som må publiseres på Doffin. De er regulert i paragraf 8-11, og det gjelder varer og tjenester for mellom 1,3 og 2,05 millioner kroner for andre enn staten, det vil si kommuner og sykehus og ja, staten, statlige myndigheter altså, sykehus og sånt. Og så har du særlige tjenester mellom 1,3 og 7,2. Særlige tjenester, det er sånn type eventbyrå, kulturtjenester og sånne ting. Og så har du bygg- og anleggsarbeidet mellom 1,3 og 51,2 millioner kroner. Forskriftens del 3, ja, da beveger vi oss over på EØS-terskelverdien. Det er da konkurransen som både skal publiseres på Doffin, men som også skal publiseres på TED, altså den europeiske ekvivalenten til Doffin, da, for å si det sånn. Og for statlige myndigheter så er den terskelverdien da 1,3 millioner kroner. Så når et, for eksempel et departement skal kjøpe varer og tjenester til 1,5 millioner kroner, ja, så må de legge den ut på EØS etter del 3, mens en kommune kan legge de konkurransene bare ut på Doffin etter del 2. For alle andre enn staten, statlige myndigheter, så trer denne del 3, forskriftens del 3 inn ved 2,05 millioner kroner, og for bygg- og anleggsarbeider over 51,2 millioner kroner, og for disse særlige tjenestene over 7,2 millioner kroner. Og så har vi dette med sosiale helse- og sosialtjenester over 7,2 millioner kroner. For helse- og sosialtjenester, jeg vet ikke om det er noen av dere som er med her i dag, jeg har ikke sett på hele deltakerlista, men for de som leverer helse- og sosialtjenester, så er det nå en gang slik at helse- og sosialtjenester under 7,2 millioner kroner, i slike tilfeller så kan oppdragsgiveren benytte forskriftens del 1 og invitere leverandører til å levere tilbud. Mens for helse- og sosialtjenester over 7,2 millioner kroner, ja, så blir konkurransen lyst ut på Doffin og på TED. Det er altså litt spesielt. Ja, så skal vi gå inn på litt grundigere, nøyere inn på dette med kvalifikasjonskrav. Vi nevnte jo kvalifikasjonskrav litt fort og gjernt i går. Vi bare nevnte litt sånn raskt spesifikt, raskt generelt hva det er. Så i dag skal vi se litt nærmere på hvilke kvalifikasjonskrav som faktisk gjelder, og hvordan man skal, vi skal gå litt dypere inn i materien i dag da. Så kvalifikasjonskrav, det dreier seg altså om krav til såkalt leverandørbedriften da. Og det er jo da slik at det skal sikre oppfyllelse av oppdragsgivers behov, som det heter. Og som en generell hovedregel, så skal det altså være en såkalt proporsjonalitet mellom kravene og leveransens art. Så her er det altså oppdragsgiver som bestemmer
hvilke krav som nødvendig å oppfylle for at leverandøren skal kunne faktisk gjennomføre kontrakten. Og hvis vi ser på i forskriften, vi begynner på paragraf 16.2, den omfatter del 3. Mange av disse her gjelder også i forskriftens del 2, da, altså etter nasjonale konkurranser. Men det står også at oppdragsgiver kan kreve at leverandøren har registrert et foretaksregister. Det er Brønnøysundregisteret, da, altså firmatest, så det er jo fortsatt greit. Men det kan også kreve at leverandørene ved levering av tjenester, kan man kreve at leverandørene skal ha en form for autorisasjon, eller at det er medlem av en bestemt organisasjon eller lignende. Og hvis vi ser på, vi har et par eksempler, hvis du for eksempel skal, hvis en oppdragsgiver skal kjøpe forsikringstjenester eller banktjenester, så må leverandørene ha en konsesjon fra Finanstilsynet. Og hvis du skal levere vektertjenester, ja, så må du ha en godkjenning fra politiet. Så det er flere forskjellige sånne typer autorisasjoner og medlemsordninger da, som man kan være pålagt å ha. Det er jo en gang slik da, at driver man vektertjenester, ja, så må man ha godkjenning fra politiet uansett for å få lov til å drive med vektertjenester. Men oppdragsgiver kan da sette et krav om at du må dokumentere det. Krav til leverandørens økonomiske og finansielle kapasitet, ja, så kan man altså, kan også oppdragsgiver kreve at du skal dokumentere din økonomiske og finansielle kapasitet. Jeg skal ikke lese høyt alt som står med liten skrift, men jeg kan i hvert fall nevne at denne listen her, den er såkalt uttømmende. Det betyr altså at oppdragsgiveren har ikke lov til å stille andre dokumentasjonskrav enn det som står i forskriften. Så det er ikke alle innkjøpere som er klar over det. Så du begynner å stille andre krav enn det som er oppgitt i forskriften, så hvis du kommer over en konkurranse hvor du synes at kravet er litt merkelig, så kan du jo kikke i forskriften og se om dette er et lovlig krav. det dreier seg da om årlig minimumsomsetning kan det kreves. Det kan kreves at man setter minstekrav til regnskapets balanse, eksempelvis. At man har relevant ansvarsforsikring kan det kreves. Og igjen, dersom konkurransen deles opp i delkontrakter, så gjelder de samme bestemmelser for hver enkelt delkontrakt. Og når det gjelder denne listen her, så er det også såkalt uttømmende. Oppdragsgiveren kan stille krav om at leverandøren leverer bankerklæringer, ansvarsforsikringsbevis, etc. Men så er det jo slik at dersom du som leverandør ikke har muligheten til å dokumentere i henhold til kravet, så kan du få akseptert annen type dokumentasjon. Det kan for eksempel være at oppdragsgiver stiller krav om siste tre års regnskap, for eksempel, eller en kreditvurderingsrapport som viser minimum rating A, eksempelvis. Hvis man er et nyoppstartet selskap, så har man ikke regnskap for tre år tilbake. Da har man heller ikke en kreditrating som sier A. Men du kan da spørre oppdragsgiveren om hvilke andre typer dokumenter som kan aksepteres da. Så selv om det stilles krav til siste års regnskap, så er det ikke dermed sagt at du automatisk er utelukket fra konkurransen. Så du bør ta kontakt med innkjøperen og spørre hvilke alternative dokumentasjoner du kan levere. Og det gjelder også spesifikke krav til leverandørens tekniske og faglige kvalifikasjoner. Det står at oppdragsgiveren bare kan stille krav som er relevant for å sikre at leverandøren har de tekniske og faglige kvalifikasjonene. Det inkluderer også mennesker og tekniske ressurser. Det kan være referanseoppdrag. Fordi at det er jo altså slik at oppdragsgiveren kan stille de kravene som de føler er relevante i konkurransen. Jeg tok en liten historie i går om en leverandør som følte seg utestengt. Jeg kan ta en sak i dag også, som gjaldt en sak som ble behandlet i KOFA, altså klagenemnda for offentlige anskaffelser.
den ble handlet i 2017. Og det var en oppdragsgiver som skulle kjøpe en ny dataløsning i helsesektoren. Og denne dataløsningen den skulle altså integreres med et eksisterende fagprogramvare da, som også ble brukt i helsesektoren. Og der hadde oppdragsgiveren skrevet det at kvalifikasjonskravene til leverandøren var at leverandørene skal allerede ha i drift en integrasjon mellom det systemet som skulle anskaffes og kommunens eksisterende fagsystem. Og i denne sektoren her så er det ikke så veldig mange konkurrenter, så veldig mange leverandører. Det er strengt tatt kanskje bare en par tre stykker. Og da var det jo en leverandør da, som mente at dette kravet var jo svært konkurransevridende, fordi at det var jo i prinsippet, med dette kravet, så var det i prinsippet kun en leverandør som var kvalifisert. Oppdragsgiveren på sin side argumenterte med at nei, de mente at de har ikke ressurser til å være prøvekanin. De var avhengig av å ha en leverandør som kunne levere og som hadde levert tilsvarende integrasjoner tidligere. Og KOFA hørte på leverandøren og oppdragsgiveren og kom frem til at jo, her har jo oppdragsgiveren egentlig et poeng. Det er jo ikke sikkert alle oppdragsgiver har interne ressurser, hverken tidsmessig eller økonomisk, til å kunne være prøvekaniner, eller kunne være, på en måte, være en slags innovativt prosjekt. Da. Så KOFA ga derfor oppdragsgiver medhold, men de anførte kanskje samtidig at de mente at det kanskje i prinsippet kanskje ikke var i oppdragsgivers interesse å begrense konkurransen på den måten. Men det var noe oppdragsgiveren selv som hadde argumentert godt nok for at kravet var relevant. Da. Videre så, ja, det er også en lang liste over dokumentasjonskrav som dokumentasjon for leverandørens tekniske og faglige kvalifikasjoner. Kan oppdragsgiveren bare stille krav om at følgende dokumenter fremlegges. Så igjen, her har vi altså en uttømmende liste som sier noe om hvilke type dokumentasjon som kan etterspørres. Og for dere som er litt bevandret i ESPD-skjema, dette felles europeiske egenerklæringsskjema, så vil dere sikkert kjenne igjen veldig mange av de beskrivelsene som vi ser her i de forskjellige kravene. Det kan så stilles krav til referanseoppdrag, både på bygg og anlegg og varer og tjenester. Det kan stilles dokumentasjonskrav knyttet til teknisk personell, særlig de som har ansvar for kvalitetskontrollen, og så videre. Og så kan også stilles krav til miljøledelsestiltak. Det kan også være sånn at man kan stille krav til beskrivelse, fotografier eller vareprøver av hvis det kjøpes varer. Det kan også stilles krav til attest av såkalte offisielle organer for kvalitetskontroll. Så her er det altså muligheter for oppdragsgiver å stille en hel rekke krav. Legg merke til den siste settingen der, hvor det står at dokumentasjonen som oppdragsgiveren bruker i evalueringen av kvalifikasjonskravene kan også brukes i evaluering av tildelingskriteriene dersom vurderingstemaet er noe annet. Så med det så betyr at oppdragsgiver kan altså stille krav til at du skal dokumentere, hvis du ser på den forrige sliden. Skal jeg se om jeg finner en sånn tegneverktøy her også. Der har vi den. Kan altså kreve dokumentasjon, beskrivelse av teknisk personell eller tekniske enheter. Og det kan da dokumenteres for eksempel med CV for teknisk personell. Den CV-en, den kan også benyttes, skal vi se, den CV-en den kan da også benyttes som dokumentasjon på kompetanse, på nøkkelpersoner som dedikeres til oppdraget. Men bare dersom man vurderer to forskjellige vurderingstemaer. Denne
setningen her, den ny, eller ny i den forstand at den dukket opp i regelverket i 2017, som dagens regelverk kommer fra. Tidligere så var det veldig strengt, var det en veldig streng grense mellom hva du hadde lov til å vurdere som kvalifikasjoner, og hva du hadde lov til å vurdere som, tildelingskriterier. Nå har dette myket opp litt, grann, og særlig fordi at man ofte, i hvert fall i gamle dager, ofte kom opp i en situasjon hvor man hvor de som på en måte utgjorde referanseoppdragene da, på leverandøren, var også de samme personene som ble tilknyttet oppdraget, særlig på små leverandører, hvor det var få ansatte. Videre så det slik at det kan også stilles krav til kvalitetssikringsstandarder og miljøledelsesstandarder, som det heter. Og her det altså slik at oppdragsgiver kan kreve fremlagt attest, utsett av uavhengige organer, som det heter. Og med det så betyr det for eksempel ISO-sertifisering, eller andre tilsvarende sertifiseringsordninger da. Dette gjelder både for kvalitet, men det gjelder også for miljø. Men legg merke til, disse kravene, det kan jo virke da som at hvis man ikke har en ISO-sertifisering på plass, så man avskåret fra å delta i slike konkurranser. Og sånn er det ikke nødvendigvis, tilfelle. Fordi at, legg merke til den siste setningen der, hvor det står at oppdragsgiver skal godta annen dokumentasjon for tilsvarende kvalitetssikringstiltak eller miljøledelsestiltak. Og vi kan henlede, eller vi kan nevne en KOFA-sak der også, fra 2018, hvor det var en oppdragsgiver som hadde stilt krav da, til ISO 9001 2015, og så hadde de altså skrevet et tilsvarende akkreditert system. Da var det en leverandør som leverte tilbud og som vant. Og denne valgte leverandøren, dette var et entreprenøroppdrag. Denne valgte leverandøren hadde da et kvalitetssystem som var utarbeidet av Maskinentreprenørenes forbund, altså dette MEF som det heter. Det systemet heter KSMEF, og det utformet spesifikt for maskinentreprenører. Og da ble ofte tilpasset av hver enkelt bedrift. Men KSMEF da, det bygger på de samme standardene, de samme forholdene som ISO 9001. Og oppdragsgiver mente at dette var helt i orden. Dette måtte anses OK. Men som det ofte det var en leverandør som klagde, som da var ISO-sertifisert, men som fikk innsyn. Og denne klageren påberopte, mente da at det at oppdragsgiver hadde akseptert KSMEF som kvalitetssystem, det var ikke i tråd med kravet i konkurransen. Mente at dette var brudd på likebehandling og brudd på forutberegnelighet og så videre. KOFA derimot, de mente at nei, her hadde oppdragsgiver opptrådt i tråd med regelverket ved å akseptere en annen type dokumentasjon, selv om det var nevnt ISO spesifikt i konkurransegrunnlaget. Men pass på at dersom du dokumenterer kvalitetssystem eller miljøsystem som ikke sertifisert, så må kvalitetssystemet og miljøsystemet oppfylle de samme kravene og tilsvare de etterspurte kravene som ISO-standarden gjør. Så vær litt obs på det. Og så har vi dette med reserverte kontrakter. Det ikke så relevant for mange. Noen relevant for, og fordi det relevant for, så kjenner de sikkert til situasjonen. Det kan altså være slik at noen kontrakter kan reserveres for virksomheter med funksjonshemmede eller vanskeligstilte for virksomheter som sysselsetter funksjonshemmede eller vanskeligstilte personer. I så fall så avskjærer det, så betyr det at andre leverandører som ikke har den type funksjon, da. De har da ikke muligheten til å delta i konkurransen. Og så har vi paragraf 16-12, utvelgelse av leverandører. Dette situasjoner hvor vi har en totrinnsprosedyre,
som vi nevnte da i går, for dere som var med oss i går, så var vi inne på dette med totrins konkurranseprosedyrer, hvor du har en trinn 1 som det handler om å plukke ut de kvalifiserte leverandørene, og trinn 2 som det handler om selve tilbudsprosessen. Og forskriften begrenser da, sier da hvordan, hvordan slik utvelgelse av leverandører skal, foregå. Og da skal det også oppgis en nedre og øvre grense i konkurransen om hvor mange leverandører man har tenkt å invitere, og hvordan man har tenkt å sile ut de leverandørene som kvalifisert. Ja, det har ikke kommet noen spørsmål enda. Det dukket opp noen spørsmål i sted, de forsvant dessverre, men kan ikke huske at det var noe som ikke var besvart. Nå beveger vi oss egentlig over på et litt annet tema, så jeg tenker at vi tar en liten beinstrekk, selv om vi fikk en liten sånn klabb i sted, så passer det med en liten strekk. Så etter pausen så skal vi se på dette med kravspekk og hvordan kravspekken utformet og hvordan du skal besvare, og så fortsetter vi der. Har du kommet på noen spørsmål i løpet av pausen, så tast det inn i boksen, så tar vi og svarer på det da vi begynner opp igjen. Så jeg tenker at vi tar 7 minutter pause, så begynner vi igjen klokken 1. Så ja, da muter meg så lenge, og så begynner jeg å snakke igjen så fort klokken har passert 1. Ja, da klokken passert 13.00, som jeg nevnte i sted, så begynner jeg nå å skravle igjen. Vet jo det at den tiden etter lunsj kan være litt tung, så håper alle har fått ristet litt løs og kanskje funnet seg en kopp kaffe eller noe annet for frisk dem. Før pausen så snakket vi om kvalifikasjonskrav, og kvalifikasjonskrav det dreier seg altså om hvilke krav som stilles til leverandørene som skal få lov til å delta i konkurransen. Nå har vi passert kvalifikasjonskrav, vi har altså passert det første nåløyet. Nå kommer vi til den såkalte kravspesifikasjonen. Og kravspesifikasjonen, da dreier det seg ikke lenger om firmaene, men da dreier det seg om ytelsen, altså det som skal faktisk leveres i kontrakten. Den såkalte kontraktsgjenstanden, som det heter på fagspråket. En kravspesifikasjon, den kan gjerne bestå av noen minimumskrav og noen bør-krav. Dette er i hvert fall en ganske vanlig måte å utforme kravspesifikasjoner på. Det er jo noen krav som er såkalt gjerne minstekrav, da, minimumskrav. Og da sier regelverket klart og tydelig at slike minimumskrav, for at de skal kunne oppfattes som minimumskrav, så må de jo være klart definert som må-krav eller skal-krav. Må-krav, noen bruker må, noen bruker skal. Hvis ikke det står krysset av på den måten som vi ser på bildet her nå, så skal det fremkomme klart av ordlyden i kravet, at kravet er å anse som et såkalt skal-krav. Juridisk praksis, så henviser man gjerne til en ordlyd som sier noe sånt som at enhver normalt forstandig leverandør skal kunne, altså alle normalt forstandige leverandører skal kunne oppfatte ordlyden i kravet likt, slik at det skal ikke være uklart for noen hvorvidt det er et skal-krav eller om det er et bør-krav. Så skal-krav, de er gjerne slik at de skal oppfylles. Hvis du ikke løsningen din, tjenesten din, varene du skal levere, ikke oppfyller disse såkalte skal-kravene, ja, så er oppdragsgiver forpliktet til å avvise tilbudet ditt. Ganske enkelt.
Og du må jo beskrive klart og tydelig hvordan at kravet oppfylles, og noen ganger så krever oppdragsgiver at kravene skal dokumenteres på et eller annet vis, enten gjennom beskrivelse, eller eventuelt med henvisning til vedlegg. Kanskje kan kreve at du må legge ved attester, for eksempel, eller testsertifikater og den slags. Eller kan også være tilstrekkelig at du bare beskriver hvordan kravet oppfylles. Manglende oppfyllelse av minstekrav, det fører som oftest til at tilbudet ditt blir avvist, rett og slett fordi at et tilbud som ikke oppfyller minimumskravene, er ikke sammenlignbart med et annet tilbud som oppfyller minimumskravene. Dermed så foreligger det en såkalt avvisningsplikt for oppdragsgiveren. Så det er veldig viktig at skal-kravene er oppfylt. Jeg skal ta et par eksempler som sier litt om det. En ganske interessant sak som har foregått, og som ikke er avgjort enda faktisk, som handler om kaffe. Og denne saken og hvordan den har rullet frem og tilbake mellom forskjellige instanser, den sier også egentlig ganske et godt eksempel på at KOFA ikke alltid har rett. Fordi det begynte altså med at Oslo kommune, den er en ganske kjent sak, så at jeg sier at Oslo kommune, det er ikke noen hemmelighet. Dette er en ganske kjent sak i miljøet. Men det var altså Oslo kommune som skulle gjennomføre en konkurranse på levering av blant annet kaffemaskiner og forbruksvarer. Det var også et element knyttet til vanndispensere der, men det er kaffemaskinen denne saken dreier seg om. Og det var stilt en rekke krav til forskjellige kaffetyper. Det skulle deriblant leveres espresso, americano, cappuccino og så videre fra disse kaffemaskinene. Da. Og i kravspekken så sto det at det skulle leveres en type espressobønner. Bønnene skal være mørkbrent og i hovedsak være produsert av arabica-bønner, men kan være en kombinasjon av arabica og robusta-bønner. Dette er altså klippet ut fra kravspekken. Og jo da, det var jo mange leverandører som deltok, og de evaluerte tilbudene og plukket ut en vinner og tildelte. Og det var jo en tapende leverandør da, som var med innsyn. Ja, senere snakket med folk som jobber i bransjen, og de sier at dette er en ganske hissig bransje. Så at en tapende leverandør ba med innsyn og kom til å klage, det var absolutt ikke noen overraskelse sånn sett. Jo, denne tapende leverandøren blir med innsyn og kan da ut fra innsynet se at vinneren har tilbudt Dark Mountain som kaffebønne for å levere blant annet espresso og kaffe. Da. Og det skulle ikke mye mer til enn at man gikk inn på vinnernes leverandørs nettside og fant Dark Mountain. Og Dark Mountain var ikke beskrevet som espressobønner, men det var derimot beskrevet som mørkbrente kaffebønner. Og da ringte en bjelle eller en alarmklokke og klaget da til KOFA og påberopet det at mørkbrent kaffe det er noe helt annet enn espresso, fordi at det er billigere å produsere. Ut fra den saksgangen så fikk vi også vite at espressobønner de brennes på lav temperatur over lang tid, mens mørkbrente bønner de produseres ved å brenne bønner på høyere temperatur, men over kortere tid. Ergo så er de billigere å produsere. Og KOFA mente at KOFA satt og leste dokumentene fra begge parter og konkluderte med at ja, her har klagerett. Valgt leverandørs tilbud skulle vært avvist. Klageren var fornøyd. Kommunen var derimot litt ikke særlig fornøyd fordi at det lå nå an til et mulig erstatningskrav. Fordi at denne klager da, hvis klager hadde vunnet, så kunne man sett for seg at klager kunne kreve erstatning for såkalt positiv kontraktsinteresse, som det heter. For klager mener jo da at da skulle de ha vunnet, ergo skulle de fått kontrakten, og ergo så har de igjen tapt masse penger. Så i mellomtiden har jo kommunen der rukket å skrive kontrakter med vinnerleverandør. Kommunen de så for seg at her kan det bli kostbart, så de tok saken videre til Oslo tingrett. Og i Oslo tingrett, så i tingretten, eller i retten i det hele tatt, så har man jo en helt annen type prosedyre. Man kan innhente vitner, man kan ha muntlige forhandlinger og så videre. Og de innhentet vitner som da konkluderte med, som fikk da retten til å konkludere med at nei,
Det finnes ingen egen kaffebønne som kan sies å være espressobønne. Og det finnes heller ingen standard for hvilke kaffebønner som egner seg for å brygge espresso. Eller hvilke kaffebønner man velger å merke med espresso, espressobønner eller lignende. Dette var Oslo Tingretts konklusjon. Ergo så fikk kommunen medhold. De hadde akseptert tilbudet fra vinnende leverandør på riktig vis. Og og klageren tapte saken sin. Så ser vi altså at tingretten kom fram til en annen konklusjon enn det KOFA gjorde. Den opprinnelige klageren da, leverandøren som kom som nummer to, han var ikke fornøyd, og han de har nå tatt saken videre til lagmannsretten, og på grunn av korona og sånt, så har den saken nå blitt berammet til å foregå i mars 2021. Så det er fortsatt ingen konklusjon på dette med espresso og espressobønner riktig enda. I mellomtiden så har jo den opprinnelige rammeavtalen gått ut. Kommunen gikk ut med en ny konkurranse. Det ble problemer der også, fordi at to av tilbyderne ble avvist, og de har nå, de måtte da begynne på nytt da. Så det kaffesaken. Et måkrav var kravet knyttet til kaffebønner et måkrav eller ikke. Det var jo et måkrav, men hvordan skal man vurdere leverandørenes svar? Ja, det ikke alltid så klart opp i dagen da, som vi ser. Av reglene så ser vi at kravspekken de skal angi de kravene som stilles til egenskapen til varene og tjenestene og bygg- og anleggsarbeidene. De skal stå i forhold til leveransens formål og verdi. Men det gjelder ikke nødvendigvis bare selve produktet. Sluttproduktet, men det kan også handle om faktorer som inngår i selve produksjonsprosessen, eller en annen form for prosess i livssyklusen. Og det gjelder også dersom faktorene ikke påvirker varenes egenskaper. Det kan kanskje høres litt rart ut, men sånn er det altså. Det kan også være at også er det slik at disse kravene de skal utformes som ytelses- eller funksjonskrav. De kan også henvise til tekniske spesifikasjoner, for eksempel. Derimot så sier reglene at man har ikke lov til å etterspørre produkter med spesielle merkenavn. Sånn at, for eksempel merkenavn eller produsenter eller noe sånt noe annet. Hvis man allikevel gjør det, så skal henvisningen følges av uttrykket eller tilsvarende, som står i med klammer. Men du kan, når du sitter og leser en kravspekk, så det er mange som lurer litt på hvor kommer denne kravspekken egentlig fra. Er det en kravspekk som innkjøperne har funnet på selv? Har de en evalueringsgruppe eller produkt eller en innkjøpsfaglig gruppe som har bestemt seg for hva de ønsker, eller har de rett og slett bare tatt en kravspekk de har funnet på nettet og klippet og limt? Det er dessverre sånn at det er mange innkjøpere som sitter fast i gamle krav. De skal kanskje fornye en rammeavtale som har gått i 4 år, og så bruker de opp igjen den kravspekken som de brukte forrige gang. Mye klipp og lim. De henter kanskje, googler litt og finner litt informasjon her, litt informasjon der, og tenker at ting er fint og bra. Men så er det ofte slik at leverandørene av produktene og varene og tjenester kan jo som oftest mye mer om det som skal leveres enn det innkjøperen kan selv. Så det er jo ofte et spørsmål om innkjøperen vet hva han spør om, og hva han ber om og spør etter. Og det er jo ikke nødvendigvis slik at innkjøperen alltid har rett. Sånn at for deg som leverandør, da, hvis du kommer over krav og kravspekk som du mener ikke er relevant, kanskje gammeldagse, kanskje du mener at kravene ikke står i forhold til det som skal kjøpes, at de er irrelevante, så er det på tide å kontakte innkjøperen og stille spørsmål. Tenk litt
gjennom om innkjøperen faktisk har tenkt gjennom kravet og vet hva han faktisk spør om, og om han tenkt gjennom hvilke konsekvenser kravet har for anskaffelsen. Vi har et lite godt eksempel her fra Frankrike. Eksempelet jo faktisk ikke så veldig lite heller, fordi at det franske togselskapet skulle kjøpe inn 2000 nye tog for å utvide tognettverket sitt. De hadde ut en anbudskonkurranse og pekte ut en vinner. Så viste det seg da etter hvert at de fleste togene, altså togene var rett og slett for bred for de fleste av landets togstasjoner, noe som i praksis betydde at togene ikke kom inn på togstasjonene. Så du kan tenke deg litt hvordan praten gikk over middagen den kvelden, når man oppdaget at kravspekken var uegnet. Og de skriver da, de kommenterer da bare senere at de, vi oppdager problemet litt sent. Vi er klar over det og aksepterer hvilke følger det får. Det var jo relativt store konsekvenser. Men litt tilbake til deg som er leverandør da. Hadde du tenkt deg, hvordan hadde situasjonen vært hvis du hadde kontaktet innkjøperen og spurt, er du helt sikker på at togene passer på perrongene? Så kunne man faktisk ha forhindret en sånn situasjon som dette her, hvis noen hadde stilt et spørsmål litt før. Ja, jeg nevnte det så vidt i sted, men det er slik at kravene de kan ikke henvise til bestemte merker, fabrikater, prosesser eller varemerker eller noe sånt noe. Men det finnes et par unntak. Vi skal se litt på et par unntak her. Og det, et unntak er i tilfelle hvor henvisningen er såkalt nødvendig ut fra anskaffelsens formål. Det kan for eksempel være at det som skal kjøpes inn skal være kompatibelt med eksisterende utstyr hos oppdragsgiveren. For eksempel hvis oppdragsgiveren skal rammeavtale på pumper til vann- og avløpssystemet sitt, så må pumpene kanskje være kompatible med et styringssystem, eventuelt eksempelvis. Eller om man for eksempel skal ha anskaffelse av rammeavtale på tørkepapir i en stor virksomhet, så kan man da for eksempel kreve at tørkepapiret skal passe inn i de eksisterende dispenserne. Man kan, og dermed så kan det være nødvendig å henvise til varemerket for å være sikker på at det passer an. Fordi at det er jo slik at som regel, som ofte, så kan ikke leverandørene kreve at de utstyret som oppdragsgiveren fra før skal kunne byttes ut for at leverandørens produkt skal kunne passe dem. Unntak nummer to, det er i tilfelle hvor det ikke er mulig å beskrive anskaffelsen tilstrekkelig presist eller forståelig med bruk av ytelses- og funksjonskrav. Og i så fall så skal henvisningen også følges av dette uttrykket, eller tilsvarende som det heter. Vi skal ta et par eksempler. Også en sak hentet fra KOFA, riktig nok fra 2012, men reglene har ikke endret seg noe særlig på dette området siden da. Det handlet om at en kommune de skulle anskaffe såkalte interaktive tavler. De kalles jo bare smartboard nå for tiden, og det er fordi at smartboard på en måte har blitt et innarbeidet begrep. Selv om smartboard er jo et merkenavn. Og i kravspekken så hadde kommunen etterspurt smartboard-tavler, eller tilsvarende. De hadde altså slengt på denne eller tilsvarende. Men tenkte vel da som så at da skulle det skulle være innenfor. Her var det en konkurrent da, som mente at nei, dette er en ulovlig henvisning til et merkenavn, fordi at, blant annet fordi at det fremstår som en preferanse. Det kan virke som om kommunen da helst ønsker smartboard-tavler, og ikke en konkurrent som kanskje er billigere. Kommunens argument, det var at vi har jo smartboard til bruk på mange flere skoler i kommunen, og vi ønsker like tavler, slik at vi unngår at det blir behov for opplæring, for da hadde lærerne endelig klart å lære seg å bruke smartboard, så skal vi kjøpe en annen type, så måtte lærerne begynne å bruke de i stedet, så ble det bare klabb. Derfor så fant de ut at nei, vi ønsker helst smartboard. Men de skrev også at tilsvarende produkter kan tilbys. KOFA derimot, de konkluderte i klagers retning fordi at de mente at hensynet til ulempe knyttet til behov for opplæring ikke er tilstrekkelig grunnlag for å
etterspørre smartboard eller tilsvarende. Så derfor så utgjør dette en såkalt ulovlig henvisning, som det heter. Så vær litt klar over det. Når dere ser en kravspekk, er det henvist til spesielle merker eller spesifikasjoner som gjør at noen produkter prefereres, så er det kanskje naturlig å ta kontakt med innkjøperen og spørre. Det finnes mange situasjoner, mange konkurranser som går på akkurat det samme med tanke på henvisning til merke eller fabrikat. Så vær litt obs på det når dere ser kravspekker og beskrivelser. Skal vi se. Nå har jeg fått et langt spørsmål her. Spørsmålet lyder. I vår bransje blir det spurt om spesifikke priser på et antall produkt. I tillegg ber oppdragsgiver om en rabatt oppgitt i prosent for andre varer tilsvarende en produktvaregruppe. Dette fremstår svært upresist. Da utgangsprisen vil være ulik fra leverandør til leverandør, og dermed gir ikke en prosentsats et fornuftig resultat for et tilbud. Hvordan forsvarer regelverket dette? Det forsvarer ikke regelverket faktisk i det hele tatt. Fordi faktisk så er det tvert imot. Fordi at hvis vi skal prøve å forklare dette her, hvis oppdragsgiver har ikke lov til å evaluere rabatt som et frittstående element. Man kan jo se for seg, jeg har selv erfaring med rammeavtale på for eksempel vann- og avløpsprodukter. Der ber oppdragsgiveren gjerne om en listepris, katalogpris, og så ønsker man en rabatt, og så skal man da få totalprisen i en annen kolonne, altså listepris minus rabatt. Det man ofte ser er at listeprisen er ufordelaktig høy, og så har man da i stedet en veldig høy prosent. Det ser jo ut som et veldig godt tilbud, for oi, nå har vi jaggu meg fått en høy rabatt her. I slike tilfeller så har oppdragsgiveren ikke lov til å evaluere rabatten som et frittstående element. Han har altså ikke lov til å gi en leverandør med høy rabatt en høyere score. I slike tilfeller så må jo innkjøperen evaluere tilbudsprisen i seg selv. Grunnen til at man gjerne ber om rabatt, prosentvis rabatt, er jo i tilfeller hvor man kanskje kan kjøpe tilsvarende produkter fra samme produktvaregruppe, slik at man ønsker også å få en rabatt på øvrige varegrupper. Så prosentsatsen er jo ikke nødvendigvis egentlig ikke tillatt å ha som et evalueringsmoment i seg selv, men det kan jo gi innkjøperen nødvendig informasjon om hvilke priser han kan forvente i senere kjøp da. Jeg vet ikke om det var svar på spørsmålet ditt. Men rabatt som et fristående element har man ikke lov til å evaluere. Rett og slett på grunn av den situasjonen der, at man kan jo skru opp listeprisen uforsvarlig høyt, og så gi en høy rabatt for å på en måte oppnå høy score. Da. Ja, skal vi se. Vi går videre til neste tema, som handler om tildelingskriterier. Det var for så vidt en ikke så halvgæren overgang til neste tema, som du spurte om dette med rabatt. Da. Fordi tildelingskriterier, det handler jo da om hvilke elementer er det oppdragsgiveren skal vektlegge for å velge tilbud eller velge leverandør. Og tildelingskriteriene, de er regulert i forskriften. Jeg har henviset til FOA her, altså anskaffelsesforskriftene, men du vil finne noe av de samme beskrivelsene i de andre forskriftene, altså forsyningsforskriften og så videre. Kriteriene skal altså identifisere det beste tilbudet, og de skal også ha en tilknytning til leveransen. For eksempel pris og kvalitet, livssyklus, kostnader, miljø, sosiale hensyn og innovasjon. Jeg har bare tatt med noen stikkord, men det kan være forskjellige ting. Kvalitet, det er jo et ganske vidt
vitt begrep da, så vad man lägger I begreppet kvalitet, det kan ju variera. Men det som är värt att märka sig och som dere leverantörer skall märka till är att uppdragsgivaren skall ange krav till dokumentation för vart enkelt kriterium. Det skall alltså inte vara någon någon tvil bland leverantörerna om hur de skall dokumentera uppfyllelse av ett tillgänglighetskriterium. Vi ser det dessvärre ganska ofta I konkurrenser, kanske särskilt konkurrenser från mindre uppdragsgivare och lite kanske lite oerfarna inköpare dessvärre. Att man inte alltid lika flinke till att beskriva vilka krav, vilken typ av dokumentation leverantören ska leverera för att beskriva uppfyllelsen av kriterierna. Men det står med det så lik att det ska ha tillknytning till leveransen. Det betyder att förhåll vid leverantören, för exempel ekonomi, det är ju inte då tillåt. Jag ska ta ett par exempel som beskriver detta här. Det var alltså en kommun som genomfört en anbudskonkurrens. De skulle ha en ramavtal för inleje av anläggningsmaskiner med manskap och till utförelse av anläggningsarbete. Och detta är beskrivelsen har klippet ut av konkurrensgrunnlaget deres. Det stod att kriterier för välja leverantör var organisation och soliditet, referenser, service, leveringsbetingelser, responser, betalningsbetingelser, priser och prisbetingelser, transportkostnader och statistik. Här har det varit ganska kreativa, syns jag. Ganska många olika teman. Men bakgrunden för och detta här är en sak som har figurerat I KOFA då självklart. Så bakgrunden för att de valde att sätta kriterier som organisation och soliditet, det var att de menade att det var en fördel för oss att välja en ekonomisk solid aktör, leverantör. Och det menade KOFA att nej, detta det är inte relevant, alltså soliditet, det är inte knyttet till kontraktens gjenstand som det heter. I akkurat denne saken her, så hadde jo innkjøperen eller oppdragsgiveren gjort adskillig feil, fordi at han hadde også sørget for, hadde heller ikke sørget for å kontakte de referansene som leverandørene hadde oppgitt. Det betyr jo I praksis at, og kommunen argumenterte med at nei, vi synes vi kjenner markedet godt nok, at vi vet hva som vi kjenner leverandørene godt nok. I praksis så betyr det at de bare hadde vektlagt det de selv visste om leverandørene, uten å kontakte de referansene som leverandørene hadde oppgitt. Det var et moment til da, det var at oppdragsgiveren hadde også, når de valgte leverandør, hadde også lagt vekt på alderen på maskinparken til tilbyderne, fordi at de hadde lagt ved et ark som leverandørene skulle fylle ut, med hvor de skulle fylle inn alderen på maskinparken. Og dette hadde da oppdragsgiver vektlagt når de sammenlignet tilbudene. Hvis vi ser på liste over kriterier, så står det ingenting der om alder på maskinparken. Ergo så hadde vi vektlagt et moment som ikke var beskrevet I konkurransgrunnlaget. Det medfører da en såkalt brudd på forutberegnelighetsprinsippet. Jeg nevnte at oppdragsgiver skal beskrive krav til dokumentasjon på tildelingskriteriene, og hva betyr det egentlig I praksis? Det kan være såkalt egenerklæring, det vil si beskrivelser, at du beskriver hvordan du har tenkt å oppfylle de forskjellige kriteriene. Det kan være leveringstid og leveringsbetingelser eventuelt. Det jo tilstrekkelig med det du beskriver. Det kan også være at du må levere sertifikater eller testrapporter på kvaliteten på produktene, for eksempel. Jeg har jo kjørt konkurranse på ventilasjonsfiltre. Det ganske sært. Man lærer jo ganske mye om ventilasjonsfiltre da også. Og det jo slik at ventilasjonsfiltre de skal da testes henhold til en spesifikk standard. Blant annet med hensyn til luftig gjennomstrømming og sånne ting da. Og dermed så kan man kreve et sertifikat som sier noe om luftig gjennomstrømming og det slags. Det kan også være snakk om en såkalt samsvarserklæring fra produsent, at I spekken og datablad til produsenten så står det hvilke elementer de forskjellige produktene består av. Det kan også være snakk om beregning eller analyser, særlig I, la oss kalle det, innovative anskaffelser, da, hvor leverandørene på en måte må dokumentere eller beskrive et annet fremtidig scenarie, så må man kanskje gjøre noen beregninger og foreta noen analyser.
Da blir det jo opp til oppdragsgiver da, å vurdere hvordan, hvor sannsynlig det at analysen stemmer. Og dette blir jo da et tema I forbindelse med kontraktsoppfølgingen, ikke sant? Hvor godt stemmer resultatet I forhold til det som ble beskrevet. Det en, for dere som ekstra nysgjerrig på dette, akkurat dette temaet her, det en ganske stor sak som, som har figurert I rettsvesenet frem og tilbake, ikke bare I Norge, men også I Europa, men som nå I september I fjor fikk en avgjørelse I Høyesterett. Og det var nemlig den såkalte Fosenlinjen-saken. Og den gikk nettopp på dette med krav til dokumentasjon. Og Fosenlinjen-saken, den dreide seg om et fergesamband som skulle ut på anbud, og oppdragsgiveren ønsket og hadde et kriterium som het miljø. Og leverandørene skulle I forbindelse med dokumentasjon av miljø, så skulle det da komme noen analyser og beregninger på drivstoffforbruk og så videre. Så viste det seg I løpet av evalueringen at oppdragsgiveren var ikke, rett og slett lot seg ikke, dette kriteriet lot seg ikke evaluere på bakgrunn av den dokumentasjonen som leverandørene hadde levert. Det var levert forskjellige typer dokumentasjon, det var ikke sammenheng og så videre. Og innkjøperen, eller oppdragsgiveren, konkluderte derfor med at dette kriteriet har vi ikke beskrevet godt nok, ergo så, og derfor så vi nødt til å avlyse hele konkurransen. Oppdragsgiver mente at dette var ATB I Trondheim som, som gjennomførte denne konkurransen. Oppdragsgiver mente at dette var en feil som oppdragsgiver hadde gjort, og mente derfor at man hadde såkalt saklig grunn for å avlyse konkurransen. Fosenlinjen, som da var en av tilbyderne, de mente at ATB hverken hadde en rett til å avlyse konkurransen eller en plikt. Og de mente derfor at siden det krav til saklig grunn for avlysning ikke var oppfylt, så mente leverandøren at de hadde, at de hadde krav på erstatning for såkalt positiv kontraktsinteresse. Det betyr at de skal erstatte de kostnadene de hadde. De forventet fortjenesten. Oppdragsgiver på sin side mente at dokumentasjonskravet var utydelig beskrevet, selv om leverandøren mente det motsatte, så gikk denne saken frem og tilbake I rettssystemet I flere instanser, og Høyesterett de ga til syvende og sist oppdragsgiver rett I at, konkurransen var rettidig avlyst da. Leverandørene de ble tilkjent erstatningsansvar eller erstatning for for leverandørens kostnader I å delta I konkurransen. Det det som kalles såkalt negativ kontraktsinteresse. Sånn at selv om konkurransen var avlyst I henhold til regelverket så hadde leverandørene såpass store kostnader med å delta I konkurransen at de skulle få forstatt av disse kostnadene. Så for den nysgjerrige altså, den såkalte Fosenlinjen-saken, den beskriver ganske grundig dette med krav til dokumentasjon, hvilken dokumentasjonsbyrde man legger på leverandørene, men også hvilken evalueringsbyrde man legger på innkjøperen. Ganske interessant sak hvis du litt nerdete. Ja, hvordan blir tilbudene egentlig evaluert da, når det kommer til stykket? Vi var så vidt innom det, han Karl I Vest som satt ved pulten sin og leste tilbud. Og hvordan tenker oppdragsgiveren når han setter poengskår? Noen føler at dette med poengskår litt sånn litt bingo. Men det finnes noen hovedprinsipper da, for å si det sånn. Første hovedprinsippet at det beste tilbudet de skal ha toppscore per kriterium. Et kriterium kan være delt inn I flere underkriterier. Sånn at her kan man dele opp et hovedkriterium, la oss kalle det kvalitet, så kan man kanskje ha tre forskjellige momenter med forskjellig vekting på det kriteriet, og så gir man da hvert moment en score. Og det beste tilbudet per moment eller per kriterium da,
skal da i prinsippet ha best score. Og deretter så skal de andre tilbudene vurderes i forhold til det beste tilbudet. Man bruker da gjerne en 0-10-skala. Mange bruker en 0-10-skala. Hvor tilbud som ligger midt på 3 legges da på 5 poeng, mens det beste tilbudet legges på 10 poeng. Og hvis det et tilbud som bare så vidt oppfyller kravet til deltakelse, men som ikke har noen verdi, så kan det kanskje få 0 poeng. Så her det en skala. Middels gode tilbud skal da i prinsippet ha 5 poeng. Så det noen gang slik når man sitter og evaluerer tilbud, at man ser at i hvert fall når det gjelder for eksempel på kompetanse og ofte på kvalitet, at mange tilbud svært gode, så at man ofte får tilbud som skårer høyt på skalaen. Da. Så jobben din som leverandør, og jobben til oppdragsgiveren, jobben til innkjøperen, jo å finne de forskjellige momentene i hvert enkelt tilbud, som han mener han kan sette en god score på. Og som innkjøper så må han også argumentere for å gi høyest score, må argumentere for den scoren som han setter på de forskjellige tilbudene. Så jobben din som leverandør, den blir å sørge for at leverandøren, innkjøperen, får de argumentene han trenger for å sette en 10-poengsscore på tilbudet. Vi skal se nå på et par eksempler på hvordan du kan oppnå det, da, eller hvordan du skal sørge for at han i hvert fall ikke går glipp av noen informasjon. Og det gjelder denne skalaen her, den gjelder på en måte, kan man si at det gjelder på kvalitetskriterier, men det kan også velge på priskriteriet. Men når det gjelder priskriterier, så kan oppdragsgiveren bruke litt forskjellige metoder, for å si det sånn. Det nemlig forskjellige evalueringsmodeller og metoder ute og går. Alle i prinsippet lovlige, forutsatt at den valgte modellen belønner de relative forskjellene i tilbudene. Og de forskjellige modellene skal heller ikke gi urimelige poengmessige forskjeller basert på mindre forskjeller i tilbudet. Så det små forskjeller på kvalitet i et mellom tilbud, så skal man heller ikke bruke urimelig store poengmessige forskjeller på de. Hvis vi ser på selve priskriteriet, så jo det rene tall som man kan regne seg frem og tilbake på. Når det gjelder kvalitative egenskaper, så blir det litt mer sånn skjønnsmessig vurdering, men akkurat pris, det jo rene tall, så her det bør man kunne sette en score da, ganske enkelt. Men det slik at det finnes forskjellige modeller, beregningsmodeller. Vi har og forskjellige oppdragsgivere benytter forskjellige modeller, og regelverket sier på sin side at dersom oppdragsgiveren har bestemt seg for hvilken modell han skal benytte før han publiserer konkurransen, ja, så han forpliktet til å fortsette å bruke den aktuelle modellen. Men hvis han ikke har bestemt seg, så han ikke forpliktet til å fortelle leverandøren hvilken modell han har tenkt å bruke. Det betyr jo kanskje at ikke helt sikkert hvordan man skårer på pris, avhengig av hvilke priser man leverer inn. Men det i hovedsak to forskjellige modeller, tre, jeg kan kanskje også si fire, strekker meg til fire. Den såkalte lineære modellen, den medfører at 10% høyere pris får 10% lavere score. Og igjen så medfører det da at dobbeltpris gir 0 poeng. Man kan også forlenge den lineære metoden ved å si at 10% høyere pris gir bare 5% lavere score, slik at man flytter nullpunktet opp til 200% høyere pris da, for eksempel. Vi har også den modellen som kalles forholdsmessig modell. Den medfører at ingen strengt tatt får null poeng. Det den der lilla bøyde kurven som dere ser på bildet. Og den vil jo da straffe relativt mindre forskjeller ganske mye, mens jo høyere prisene blir, desto mindre blir straffen, for å si det sånn.
I Sverige så har de mer eller mindre sagt at denne forholdsmessige modellen ikke tillatt. Rett og slett fordi at du har en sånn ulinjær modell. Det finnes også, det har jeg ikke nevnt her, men det finnes også en tredje avart som da kombinerer disse to modellene her. Den kalles da også hybridmodellen, hvor man lar modellen beregne poeng basert på en linjær modell ned til et visst knekkpunkt, og fra det knekkpunktet så tar den forholdsmessige modellen over. Det gjør man da gjerne for å håndtere situasjoner hvor det veldig store prisforskjeller. For de innkjøperne som bruker Mercells innebygde vurderingsmetode, innebygde modellen i Mercell, så er den basert på referansepriser. Det vil si at den laveste referanseprisen, det er da den laveste prisen, den gir da høyest mulig score, for eksempel 10 poeng. Mens den maksimale referanseprisen, den gir lavest mulig score. Og så blir tilbudene plassert linjært mellom disse to ytterpunktene, kan du si da. Hvis du går inn i en konkurranse i Mercell, og innkjøperen har brukt evalueringsmodulen i systemet, så vil du finne en sånn slags stjerneaktig ikon, hvor det står simuler. Der kan du laste ned en simuleringsfil, hvor du ser hvordan de forskjellige poengskårene, eller hvordan forskjellige priser, forskjellige prisscenarier gir. Vi har også en annen metode som kalles absolutt metode, eller i praksis så betyr det at man setter en pris på kvalitet. I motsetning til at man setter poeng på pris, så setter man her heller en monetær verdi, altså en pris på kvalitet. Og den betyr i praksis da at kall det gjerne manglende oppfyllelse av kvalitetskriteriene, de medfører da en form for straff, et handicap eller en kvalitetskompensasjon. Og denne kvalitetskompensasjonen, eller straffen, den vil da bli beregnet ut fra forholdet mellom priskriteriet og alle kvalitetskriteriene. Det beregnes altså et forholdstall basert på vektingen mellom kvalitetskriteriene og pris, som da lager en form for faktor. Og basert på den faktoren så vil da manglende oppfyllelse av kvalitet medføre en straff da, basert på den enkelte tilbudsprisen. Så derfor så blir tilbudet arrangert ut fra en såkalt sammenligningspris, da, som da består av tilbudsprisen pluss denne kvalitetskompensasjonen. Så dette er altså de to hovedmodellene som er i bruk, relativ modell. Som sagt, der er det relativ metode, der er det altså, som sagt, forskjellige evalueringsmodeller, matematiske modeller for å regne om prisforskjeller til poeng. Her er det opp til innkjøperen å vurdere hvilken modell som han synes er egnet. Men så er det absolutt modellen som er, kan man si, litt mer skuddsikker, for den gir jo innkjøperen litt mindre valgfrihet til å velge modell og beregningsmetode. En veldig rolig forsamling, med lite spørsmål her. Så enten så har dere somnet, eller så er alt klinkende klart. Ja, hvordan skriver man så et vinnertilbud, eller hvordan skriver man et tilbud som stikker seg litt ut? Du er med, ja. Ja, men det er fint. Det er i hvert fall en som ikke har somnet. Jeg hører ikke om noen snorker, så. Hvordan skriver man da et tilbud som kan stikke seg ut? Vær litt klar over og tenk litt på oppdragsgiveren, innkjøperen som sitter der. Er det en enkelt innkjøper som sitter der alene, eller er det et evalueringsteam? Det varierer, men dette er jo mennesker som har en jobb å gjøre, som kanskje helst vil hjemme og spise middag. Og du må huske at innkjøperen har veldig mye dokumenter og ofte veldig mange tilbud å gå gjennom. I tillegg så er det denne risikoen som man sitter med, da, dette frykten for å bli tatt i å ha gjort noe feil. Man må også sørge for at alle vurderinger som gjøres i løpet av evalueringen, de må kunne begrunnes. Man må kunne, vi har sett det tidligere, at jeg har hatt noen eksempler både fra KOFA og fra rettssystemet,
innkjøperen må kunne stå med rak rygg i en rettssal og kunne forsvare hvorfor de har gjort som de har gjort. Så derfor så blir det din jobb som leverandør å presentere de argumentene innkjøper trenger for å velge tilbud. Så hvordan skriver man da et tilbud som stikker seg ut i mengden? Når man evaluerer tilbudene, så betyr det rett og slett at man må finne fram til den informasjonen som man kan benytte til å sette en score på. Og det å sitte og lete rundt i dokumenter for å finne denne informasjonen, det kan være en del jobb. Det kan være fort gjort å overse noe informasjon. Derfor er det viktig for deg som leverandør at du sørger for å beskrive oppfyllelsen av tildelingskriteriene så godt du kan. Jeg skal se på et par eksempler etterpå. Du må også utdype den opplysningen som da vil være grunnlag for å velge tilbudet ditt. Og du må også dokumentere hvert punkt, slik at det er mulig å sette en konkret score. Det å skrive et vinnertilbud, det handler om å være systematisk. Du må sørge for at du lager en liste over alle kriteriene. Du må lese dokumentasjonskravene nøye. Og vi anbefaler rett og slett at du lager et avsnitt per moment som nevnes i kriteriene. Som sagt, jeg skal se på et eksempel etterpå. Har du et rotetilbud, så ja, som sagt, innkjøperen slik man finner gode argumenter for å velge tilbudet ditt. Har den i hele tatt lyst til å finne disse argumentene? Har den egentlig lyst på en annen leverandør? Ja, da har du også enda en utfordring ved at du må overbevise innkjøperen om at du er den rette leverandøren. Fordi at jeg har gjennomført bortimot 200 konkurranser. Og hvis man regner 4-5 tilbud per konkurranse, så beveger man seg opp i bortimot 1000 tilbud. Og det å sitte og lete rundt i et ustrukturert tilbud og prøve å finne fram til informasjon, det er tungvint, og det er fort at du overser ting. Hvis tilbudet inneholder uklarheter, så kan det risikere at enten så får du 0 poeng, eller så får du en veldig svak score. En annen ting, tilbud som er generelt lite rettelagt for det som etterspørres, bærer preg av og utstrakt gjenbruk fra forrige tilbud. Det er ikke kanskje alltid like bra. Altså, leverer du tilbud på mye av det samme hver gang? Selvfølgelig, da er det mye gjenbruk, men sørg i hvert fall for at du unngår sånn typiske klipp- og limfeil. Sørg for at i hvert fall navnet på oppdragsgiveren er riktig, og så videre. Jeg har et eksempel her. Dette er også klippet ut fra en konkurranse, og kriteriet gikk på service. Dette er typisk et kvalitetskriterium. Og hvis vi ser ut fra beskrivelsene, så står det at tilbudet skal beskrive hvilken helhetlig løsning man tilbyr kunden, herunder hvordan man følger opp de forskjellige samarbeidspartnere, eller samkjøpspartner, kontraktsansvarlig, og så videre. Tilbud skal også beskrive hvordan man bistår kunden med å. Og så ser vi at her er det listet opp en del sånne kulepunkter. Velge riktig produkt for målgruppen, løse eventuelle utfordringer i kontrakten, her er en avvikssystem, håndtering av avvik, hjelpe kunden å forbedre lagløsninger, hjelpe kunden med utvikling av e-handel, kurs og kursopplegg. Så legg merke til at her står det ganske klart og tydelig hva oppdragsgiveren har tenkt å evaluere. Så her må du rett og slett sette den ned og lage et dokument hvor du plukker denne beskrivelsen fra hverandre, ord for ord. Se på kommabruken, se på skråstreker, se liksom på hvordan kan jeg plukke denne teksten fra hverandre til å lage en beskrivelse som beskriver alle disse momentene her. Så helhetlig service, det er et godt stikkord man kan bruke. Hvordan man følger opp de forskjellige samsynspartene, for eksempel ved besøk, igjen, her er stikkordet. Hva de er ute etter. Og så står det også helt nederst, annet. Og det betyr at her tenker oppdragsgiveren seg at leverandørene kanskje kan komme med andre smarte forslag til løsninger som oppdragsgiveren ikke har tenkt på. Så hvis du
efter att du besvart alla dessa momenten som inköparen har listat upp, så kan du och du nå tillägg sitt med følelse att det kanske kan vara något mer de kan ha nytta av. Ja, så kan du också putta på med mer information. För det kan då eventuellt evalueras under annat. Ska bara bli kvitt den där. Så plock beskrivelsen från varandra och det är inte nödvändigtvis så att allt liksom står beskrivet i klar text liksom i tilldelningskriterier. Se också lite på behovsbeskrivelsen, uppdragsbeskrivelsen. Vad är det de sliter med till daglig? Kanske kan läsa lite mellan linjerna. Jag hade för exempel jag hjälpt ett målefirma med att skriva ett tillbud hvor de skulle levere tilbud til en virksomhet som tidligere hadde inngått en rammeavtale med en leverandør. De hadde i tillegg sørget for at det var en toårsavtale med opsjon på 1% år. De valgte å ikke utløse opsjonene. I tillegg så brukte de kriterier som gikk på interne referanser og egne erfaringer. Så i den saken här så var det helt uppenbart att uppdragsgivaren var ganska missnöjd med den lösningen och den leverantören de hade. Så det kan vara sån ting som tyder på att här är du på utkik efter något annat än det de har idag. När det gäller besvarelse av kravspecifikation, kravspecifikation kan dreie seg både om skalkrav, det kan også dreie seg om såkalte bør-krav som da vil bli evaluert. Her ser vi et eksempel på en sånn kravspecifikasjon, beskrivelse eller løsningsbeskrivelse. Og det står at leverandøren skal skissere en løsningsarkitektur, leverandøren skal lage opplæringspakke og gjennomføre opplæring. Ska stötta för de vanligaste autentiseringsmekanismer. Jag kan nämna att detta var en konkurrens som drejde sig om det var flera kommuner som skulle gå samman om att anskaffa en felles en trådlös internetarkitektur. Nej, trådlös nätverksarkitektur. Så hade jag alltså listat upp en del momenter som de mente var viktiga. Då ser vi till höger så ser vi leverantörens en eller tillbudarens beskrivelse. Han skriver att løsningsarkitektur, ja, det leverer vi ved kontraktsinngåelse. Kurs, det tilbys etter kundens ønske. Løsningen håndterer stikke clients. Så her er det på en måte bare noen få momenter som er beskrevet, og er heller ikke særlig godt beskrevet. Og dette med etter kundens ønske, som leverandør så høres det ganske fint ut at jo da, vi er veldig fleksible og vi gjør som dere ønsker. Men det gir ikke særlig inntrykk av, gir ikke noe godt inntrykk av at du kjenner kundenes behov noe særlig godt. Så i akkurat når det gjelder krav, akkurat når det gjelder dette med kurs, ja, så bør man kanskje tenke litt an på hvilke behov er det kundene våre vanligvis har, og hvilke kurs er det vi vanligvis tilbyr våre kunder, og hvilke kurs er det vi mener kunden trenger i sitt daglige arbeid. Så prøv å tenke litt an mer overføringsverdi enn bare å svare konkret, ja da. Jeg har et annet eksempel fra samme konkurranse, fra en tilbyder som har svart litt annerledes. Her skriver han at det er snakk om dette med løsningsarkitektur. De skriver her at jo, løsningen baserer seg på bruk av mobilitetskontroller og aksesspunkter, bla bla bla, masse sånne bokstavforkortelser og så videre. Og så har de laget en liten løsningsskisse. Så dette er klart at de IT-gutta som skulle sitte og evaluere disse tilbudene, de følte seg jo relativt mye tryggere på at denne leverandøren her var bedre sant til å oppfylle kontrakten enn denne leverandøren her. Denne leverandøren fremstår som en leverandør som i mye bedre grad kjenner oppdragsgivers behov og vet hvordan de kan hvordan de skal beskrive for å gi tillit til at de har det rette firmaet. Om det var dette firmaet som vant eller ikke, det vet jeg ikke, men det var i hvert fall en vesentlig mye bedre besvarelse. Videre så gjelder det å svare klart og tydelig, nevnte jeg også i stad.
Ja, nå tror jeg vi har beveget oss litt over pausetidspunkt. Vet du hva? Jeg tror vi skal... jeg tror vi... Ja, vi gjør ferdig denne plansjen her, dette lysarket her, og så tar vi pause etterpå, etter det. Jo, det gjelder dette med å svare klart og tydelig. Dette med å gi konkrete og tallfestet størrelser. Fordi leverandøren, nei, unnskyld, innkjøperen, skal du sette en score på tilbudet ditt, en poengscore. Og la oss si vi har et kriterium som går på leveringstid, og leveringstid på 2 til 7 dager, avhengig av lagerstatus hos underleverandører, det blir vurdert til 7 dager. Ganske enkelt, fordi at oppdragsgiver har ingen formening om hva lagerstatus er, og oppdragsgiver ut fra den beskrivelsen her, så tolker han det til at det er kun 7 dager som er garantert. Får man det i løpet av 2 dager? Jo, så er det veldig bra, men det er altså ikke 7 dager, det er altså ikke noe mindre enn 7 dager som på en måte er garantert. Da. Og dette med lagerstatus hos underleverandør, det er for innkjøperen en ukjent og egentlig en sånn irrelevant informasjon. Og så er det dette med forbehold eller ukjente forutsetninger, eller man introduserer priselementer som innkjøperen ikke har noe opplegg for å vurdere. Jeg kan ta et eksempel knyttet til garanti. Her skriver leverandøren at garantien er inntil 5 år, og så fortsetter det med at dette forutsetter vedlikeholdsavtale som prises på forespørsel. Så her har man altså en ukjent pris, ukjent priselement som oppdragsgiver ikke vet hvordan man skal håndtere. Hvor mange poeng du får? Ja, kanskje du får 0 poeng, fordi at man ikke vet hva den vedlikeholdsavtalen innebærer. Det kan også dreie seg om reisekostnader. Reisekostnader, det er nesten umulig for innkjøperen å vurdere, med mindre man har oppgitt et, på en måte beskrevet hvordan reisekostnadene skal beregnes da. Hvor reiser leverandøren fra? Hvor mange reiser blir det snakk om? Hvor lang tid tar det? Koster det per kilometer? Koster det per time? Hvor mange timer går med, etc. Jeg har et par eksempler fra virkeligheten. Det var en kommune som skulle inngå rammeavtale på advokattjenester. Og der, dette var en kommune som lå litt sånn inn i innlandet, så det var et stykke å reise både fra her og der. Og der var det et advokatfirma som tilbød 2 forskjellige advokater, basert på 2 forskjellige kompetanseområder. En advokaten, han holdt til på kontoret i Bergen, og den andre advokaten, han holdt til på kontoret i Oslo. Så hvordan skal innkjøperen da vurdere reisekostnadene knyttet til et advokatoppdrag? Skal han da regne fra Bergen, eller skal han regne fra Oslo? Og i et sånt eksempel, så er det naturlig at man beregner den dyreste løsningen, så at leverandøren ikke får noen, kan du si, en fordel av å komme med et sånt uklart priselement. Da. Så i sånne tilfeller, hvor det er uklart hvordan reisekostnadene skal vurderes, ja, så vil innkjøperen kanskje regne seg frem til den dyreste og minst gunstige løsningen for dere. Det var også et annet eksempel hvor det var noen kommuner oppe i Gudbrandsdalen som skulle ha rammeavtale på kontroll av brannvarslingsanlegg. Og der var det også i prisskjemaet beskrevet at reisekostnadene skulle beskrives klart og tydelig per lokasjon. Men så var det en leverandør som tenkte at det er egentlig litt dumt, fordi at vi har jo mange andre kunder i området også, og vi vil forsøke å kombinere reiser til forskjellige kunder, slik at reisekostnadene holdes så lave som mulig. Og det er jo vel og bra, det er jo innovativt, og det er jo med tanke på at oppdragsgiver skal få lavest mulig kostnader. Utfordringen til oppdragsgiveren var imidlertid det at det er umulig for innkjøperen og oppdragsgiveren å vite hvorvidt, for det første, hvor leverandøren reiser fra, og hvorvidt han faktisk har noen andre kunder å dele kostnaden med ved de aktuelle besøkene. Så tanken var god, men i det eksempelet der så var det litt dødfødt, fordi at det var umulig for innkjøperen å beregne reisekostnadene. Yes. Da beveger vi oss over på et nytt tema som handler om erfaringsprosjekter. Hvordan skal man dokumentere relevante erfaringsprosjekter?
Jeg tenker på en liten pause nå, så vi tar, vi strekker oss litt, så tar vi en pause til 2:10. Så skal dere få strekke litt på stativet dere også, hente en kopp kaffe. Så skal vi da begynne klokken 2:10. Da skal vi se på blant annet erfaringsprosjekter. Så prates vi igjen klokken 2:10. Ja, da klokken 2:10, og vi setter i gang med siste bolk. Vi hadde litt krøll her på midten. Jeg ser at jeg har fortsatt ganske mange lysarker jeg skal gjennom, så vi får begynne å gasse på litt, tenker jeg. Så vi kommer i mål noenlunde riktig tid. Ja, vi snakket om tildelingskriterier, og nå skal vi komme til et tema som dreier seg om relevante erfaringsprosjekter. Erfaringsprosjekter, det kan, vi jo inne på tema tildelingskriterier, og dermed så kan erfaringsprosjekter absolutt være relevant på kompetanse, når man skal levere CV på dedikerte ressurser da. Men det kan jo også dreie seg om kvalifikasjonskrav det gjelder forhold i bedriften. I dagens verden med ESPD og så videre, så det ikke alltid man skal levere dokumentasjon på kvalifikasjonskravene sammen med tilbudet. Men det jo noen som etterspør det allikevel. For det første, hva det første man må spørre seg, hva det som relevant? Har erfaringsprosjektene dine noenlunde samme funksjon, eller hvis det er snakk om, om kompetanse, jobber du innenfor samme fagområde? Er prosjektene av noenlunde samme omfang eller størrelse? Det litt viktig for innkjøperen å vite litt om. På den ene siden, har du vært borte i prosjekter som tilsvarende store? Eller har du bare jobbet med store prosjekter, og dette et lite prosjekt, så det spørsmålet om hvor relevant er de. Samme type oppdragsgiver. Jeg har satt et litt spørsmålstegn bak, fordi at det jo sånn at noen ganger så krever oppdragsgiveren at man kan kreve at du skal ha erfaring fra andre offentlige oppdrag. Men altså, i mange tilfeller så vil jo også andre type oppdrag fra private kunder også være relevante og være gode nok. Men det nok gjerne sånn at en innkjøper i kommunal sektor vil gjerne se for seg at valgte leverandøren har jobbet med kommuner tidligere. Samme i statlig sektor, at man gjerne vil se leverandører, brukerleverandører som jobbet for statlig sektor tidligere. Det stammer jo mye fra det momentet at de som jobber i kommunen mener at kommunal sektor litt spesiell. Altså det at man kommer opp i noenlunde samme type utfordringer kan være viktig. Kjenner man igjen utfordringene som fra i dette prosjektet fra tidligere prosjekter, så det viktig for innkjøperen å vite at du vet hvordan du skal håndtere prosjektet som dukker opp. Spørsmål her, eller kommentar om at enkelte krav vil jo kunne stenge ute nye leverandører for alltid, og det jo helt korrekt.
kommer man bort I et oppdrag hvor det stilles krav til at man har erfaring fra andre offentlige oppdrag, ja, så har du helt rett at da har du ikke muligheten til å delta I det oppdraget I hvert fall. Men det kan jo komme oppdrag senere som ikke har det samme kravet. Jeg vet ikke om du var med I går, men jeg nevnte et eksempel fra en kommune som skulle kjøpe skulle ha en leverandør for å lage et lederutviklingsprogram. Og der hadde oppdragsgiveren skrevet at jo, det kreves erfaring fra oppdrag fra andre kommuner. Og argumentet til kommunen var at I kommunal sektor så det helt spesielle forhold for lederne sett I forhold til privat sektor eller kanskje statlig sektor. For I kommunal sektor så må lederne I tillegg til å forholde seg til sine ledere igjen og kommunaldirektør, så må de også forholde seg til det politiske miljøet. Derfor så lederutvikling I en kommune vil dreie seg om helt andre utfordringer enn lederutvikling I et privat selskap eller kanskje statlig sektor. Så det kan være at noen ganger så har oppdragsgiveren god grunn for å kreve det. I andre ganger så oppdragsgiveren kanskje heller I den situasjonen at de tenker at nei, vi ser at dette kan være konkurransevridende, og ergo så ønsker vi å åpne for flere leverandører. Hvis oppdragsgiveren har gode argumenter for å stille den type krav, ja, så det tillatt utifra kontraktens art og omfang og risiko. Så det kan være tillatt, det kan også ikke være tillatt. Sånn det. Og så at du har referanseoppdrag som dreier seg om noenlunde samme omgivelser, altså samme folk, samme regelverk, samme type infrastruktur eventuelt. Litt avhengig av hva man legger I dette her da. Men tenk litt på overføringsverdien. Altså hva det med referanseprosjektene du har som kan gi en høyere verdi I det tilbudet eller oppdraget du leverer tilbud I. Vi har eksempel her. Vi har ofte så skal referanseoppdrag. Nå dette eksempelet her knyttet til et kvalifikasjonskrav, men det kan også være noenlunde samme beskrivelse på tildelingskriterier. Hvor det står at tilbyder skal ha erfaring fra tilsvarende oppdrag, tilsvarende firma skal dokumentere minimum 3 tilsvarende oppdrag, og så følger det kanskje med en tabell man skal fylle ut med navn på kunden, oppdragsbeskrivelse, omfang og så videre. I dette eksempelet her så har leverandøren gjort litt mer, lagt litt mer sjel I det. De har plukket ut noen prosjekter som svært relevant. Dette eksempelet, denne konkurransen, dreier seg om en kommune eller en by I en kommune som I løpet av historiens etter hvert som historien gått, så hadde kommunesenteret utviklet seg til å bli litt kaotisk og rotete. Så de ønsket nå å leie inn en konsulent eller en arkitekt da, for å lage en ny sentrumsplan. Og her hadde leverandøren plukket ut noen relevante prosjekter som hadde noenlunde samme utfordring. De hadde plukket prosjekter fra byer av noenlunde samme størrelse. Noenlunde samme utfordringer med hensyn til, med hensyn til størrelse og den slags. Så denne presentasjonen her, den ga jo innkjøperen en veldig godt bilde av at dette en leverandør som virkelig har peiling på hva de holder på med. Og dette en leverandør som vi ønsker oss. Jeg har skrevet med liten med rød skrift nederst her. Sjekk dokumentasjonen og eventuelle begrensninger. Det kan godt være at innkjøperen kun aksepterer en sånn tabell, og ikke aksepterer den type dokumentasjon som dette her. Rett og slett fordi at de ser da for seg at noen leverandører kan være ekstra flinke til å skrive seg opp da, I forhold til andre leverandører. Det betyr at, altså står det at du skal levere en tabell, så kun, dersom det står at du kun skal levere en tabell, så gjør du det, gjør du også det. Når det gjelder relevant kompetanse, det betyr når man tilbyr ressurser inn I et prosjekt, enten konsulentoppdrag eller arkitektoppdrag eller hva det måtte være, så anbefaler vi at du prøver å skreddersy CV-en litt grann. Hvis du ofte tilbyr på noenlunde like prosjekter,
så det jo greit at du kan gjenbruke en CV. Men hvis du ofte leverer tilbud på forskjellige typer oppdrag, så det viktig at du tar fram den erfaringen som relevant til oppdraget du leverer tilbud på. Legg spesifikt merke til hvis du har noen sertifiseringer og kurs, annen type spisskompetanse og slag. Og sørg også for at CV'en har et ryddig og oppsett, og at det lett å finne fram til det som er interessant. Og ting som sivilstanden og hvor mange barn du har, og hvilke hobbyer og verv og sånn du har, det kan du droppe. Det skal du ikke bruke verdifull plass på. Med tanke på verv, tenker jeg at her det et lite unntak. Dersom du for eksempel har verv i en bransjeorganisasjon, så kan det være noe å ha med, fordi at det sier noe om at du har en viss pondus i bransjen og i miljøet ditt, da, for å si det sånn. Vi kan ta et eksempel fra et arkitektoppdrag. Vi har altså en kommune som skulle bygge en ny skole, og de søkte en arkitekt, og de vektla også kompetanse og erfaring på arkitekten eller arkitektene i den konkurransen. Og det står altså at tilbyder skal dokumentere kompetanse og erfaring innenfor de forespurte fagfeltene, dokumenteres med CV, og erfaring vurderes ut fra fagpersonens erfaring med oppdrag av tilsvarende kompleksitet, størrelse og omfang. Og igjen så ser vi her at her har jo innkjøperen allerede gitt deg noen ledetråder på hva de ute etter. Og en leverandør, dette fra en konkurranse som jeg var med på å gjennomføre. Typisk at det alltid en leverandør som bare slenger med en CV som man bruker i alle konkurranser. Der var det en lang, lang liste over CV'er over kjøpesenter og gjenvinningsstasjoner, og det var legekontor og barnehager og skoler, og det var diverse studieturer til Roma og så videre. Tilbyder B, han leverte i midlertid en spesialskrevet CV. Han plukket fram de skolene som passet til prosjektet, og hadde vist at den hadde også flere skoler av forskjellig størrelse, og det var mye enklere. Og det er klart, en sånn CV, så det selvfølgelig mye enklere for innkjøperen å sette en god score. Da. Selv om tilbyder A sikkert hadde masse relevant kompetanse, men kjøpesenter og gjenvinningsstasjon, det er ikke noe som, det er ikke nødvendigvis noe som kan gjenbrukes, eller som gir noe mer verdi i et skoleprosjekt. Så tenk, hele tiden, tenk på merverdi. Hvilken kompetanse du har som kan gi en merverdi. Når det gjelder, det bringer oss for så vidt litt til ende på besvarelse av å skrive tilbud, besvarelse av krav og kriterier. Den røde tråden jeg har prøvd å få frem her er relevans, altså hva relevant? Hva det som gir merverdi? Og sørg for at du får presentert klart og tydelig og grundig den informasjonen som spesifikke oppdragsgiveren ber om, men også som du også mener kan gi en merverdi. Det ikke nødvendigvis slik at det du mener er viktig for oppdragsgiveren. Det som viktig for oppdragsgiveren, det står beskrevet konkret i kravspekken og i tildelingskriteriene. Når det gjelder organisering og effektivisering av tilbudsprosessen, det jo en viktig del for så vidt når man begynner å komme i gang og skal begynne å levere tilbud i offentlig sektor. Det med å organisere ikke bare besvarelsen, men også hele prosessen, anskaffelsestilbudsprosessen, jo viktig å organisere klart og tydelig. Og dette med å starte i god tid, det sånn, virker kanskje litt teit eller dumt, da, fordi det litt åpenbart. Men vi ser uansett at det er her det skorter for de fleste. Man setter ikke av god nok tid i starten til å lese kravspekk og lese dokumentasjonsbehov og sånn i starten av tilbudsfasen. Man laster ned dokumentene, og så legger man det til siden, og så begynner man å kikke på det en uke før fristen. Og da er du antageligvis forbigått allerede av leverandører som har startet i god tid og begynt å analysere prosessen. Dette med å lage sjekklister også viktig. Det kan også kanskje virke litt dumt, men det å ha ting ned på et papir viktig. Også tidlig bestemme deg for hvem som skal skrive hva.
Det ikke meningen at, at du skal sitte alene og skrive hele tilbudet. Du en enmannsbedrift, eller en, jobber du en bedrift med en eller to eller tre personer, så det jo kanskje litt begrenset hvilke ressurser dere har, men det ting som skal besvares av eksperter, så må du plukke ut de tingene som skal besvares, og sørge for å få de besvart av ekspertene i firmaet ditt så fort og eller så godt som mulig. Og så må du også sette konkrete tidsfrister. Når du ber om input fra kollegaene dine, så skal du ikke oppgi tilbudsfristen. Da skal du oppgi en frist noen dager før tilbudsfristen. Fordi at de vil sannsynligvis ikke levere innholdet før, før det tett opp til fristen. Så sett konkrete tidsfrister underveis. Og gjerne også flere tidsfrister, sånn at du har, mulighet til å vurdere ting underveis. Og gå tilbake og revidere tilbudet. Så her et eksempel på en slik sjekkliste. Den inneholder en del momenter som det viktig å legge merke til. Estimert verdi, type kontrakt, lengden, kontraktens lengde, konkurranseform, og så videre. Tilbudsfrist og den slags. Et spørsmål som mange sitter med, og det spørsmålet jeg ofte får, tilbudet man leverer i en anbudskonkurranse bindende? Det korte svaret på det ja. Så fort tilbudsfristen passert, og tilbudet ditt er akseptert, eller er inne, så det slik at tilbudet bindende. Da kan du ikke komme etterpå og si at nei, vi må dessverre trekke tilbake tilbudet vårt. I prinsippet så kan du ikke det. Hvis du har behov for å trekke tilbake tilbudet ditt, så bør du gjøre det før tilbudsfristen går ut. Og husk også på at du må også ta høyde for eventuelle regnefeil. Det du som leverandør som er ansvarlig for prisene og det som fremkommer i tilbudet. Vi hadde en situasjon her for det begynner å bli en del år siden da, for på den tiden man skulle liksom bygge ut internett rundt omkring i Norge med trådløse forbindelser, som type punkt til multipunkt forbindelser. Og det var det 4 kommuner som hadde gått sammen om å etablere et trådløst internettilbud til innbyggerne. Da var det en leverandør som hadde levert tilbud. Vi hadde laget et regneark med hver kommune, hver forbindelse og så videre. Og et ark hadde da en oppsummering, en summeringscelle da. Og av en eller annen grunn så hadde denne ene leverandøren, han hadde klart å tukle til regnearket sånn at han hadde summert feil. Og han nevnte ikke dette før vi satt i kontraktsmøte, men da vi satt i kontraktsmøte så sa han, måtte han innrømme at jo, de hadde faktisk regnet feil da, fordi at summen den var for bare 3 kommuner, ikke alle 4. Men han har jo selv ansvarlig for å regne, så det måtte bare aksepteres. I midlertid så det noe som heter vedståelsesfrist. Og vedståelsesfrist, det betyr hvor lenge tilbudene skal være bindende. Og vedståelsesfristen, den skal beskrives i konkurransegrunnlaget. Dersom det ikke står noen vedståelsesfrist, så gjelder altså en frist på 30 dager regnet fra tilbudsfristens utløp. Vanligvis, vedståelsesfrist som ofte brukes, det er 3 måneder. Det betyr i praksis at etter at tilbudsfristen har gått ut, så tilbudet ditt gjeldende i 3 måneder. Eller alternativt den fristen som står da. Dersom innkjøperen eller oppdragsgiveren ikke er kommet i mål med evalueringen og ikke har klart å skrive kontrakt før vedståelsesfristen går ut, så har man i prinsippet ikke lenger noen gyldig tilbud. For leverandøren altså ikke forpliktet til å vedstå tilbudet sitt etter denne fristen har gått ut. Da det imidlertid slik at oppdragsgiveren kan innen såkalt rimelig tid etter utløpet av fristen spørre leverandørene om de velger å fastholde tilbudet sitt. Da det opp til leverandøren å svare ja eller nei. Svarer du nei, så betyr det at da ikke tilbudet ditt lenger med i konkurransen. Det et par vilkår her som gjelder. For det første så
kan ikke føre til en vesentlig endring av grunnlaget for konkurransen eller leverandørens opprinnelige tilbud. Det kan også, det også slik at hvis oppdragsgiveren ber om å få utvidet vedståelsesfristen, så skal han spørre alle leverandørene, ikke bare en leverandør. Da var, hadde vi en KOFA-sak for litt, litt siden, hvor, hvor oppdragsgiveren hadde oppdaget i det de skulle skrive kontrakt, så oppdaget de at fristen hadde gått ut. Og det de gjorde var å spørre den leverandøren de hadde tenkt å inngå kontrakt med, om de kunne tenke seg å forlenge fristen. Og det kunne de selvfølgelig. Det som i midlertid var feil, det var at oppdragsgiveren kun spurte den ene leverandøren, og ikke de andre leverandørene. Da skulle de altså spurt de andre leverandørene også. Tilbudsbrevet. Hva skal tilbudsbrevet minimum inneholde? Selv om vi nå har beveget oss over på elektronisk tilbudslevering, så er det fremdeles ganske mange, som, mange oppdragsgivere som ber om, ber om tilbudsbrev. Og spørsmålet blir jo da, hva skal egentlig dette, dette tilbudsbrevet inneholde? For det første, det vil som regel stå i konkurransegrunnlaget. Derfor så må du jo lese konkurransegrunnlaget nøye og sjekke det. Noen ganger så har oppdragsgiver kanskje lagt ved en mal for tilbudsbrev. Og i så fall så skal du bruke denne malen. Da skal du ikke bruke din egen tilbudsbrevmal, da skal du bruke den malen som, som oppdragsgiveren har, har lagt ut. Og tilbudsbrevet skal som oftest også signeres av en person som har fullmakt til å forplikte selskapet økonomisk. Og der er det ofte slik at i noen tilfeller at oppdragsgiveren også sjekker firmatesten for å sjekke om vedkommende som står som, med prokura i firmatesten også er den som har signert signert tilbudsbrevet. Skal vi se. Hvis det ikke det følger med noe tilbudsbrev, så kan du jo skrive ditt eget. Og et tilbudsbrev bør som minimum inneholde informasjon om, om bekreftelse på at konkurransegrunnlaget og alle vedlegg er lest og forstått. Og så må du også bekrefte at du ikke har noen avvik eller forbehold. Dersom man har noen avvik eller forbehold, ja, så må du sørge for å utdype de forbeholdene i tilbudsbrevet, sånn at, sånn at leverandøren eller innkjøperen kan vurdere hvordan, hvordan de skal håndtere det. Også må du huske på å bekrefte dette med vedståelsesfristen. Det skal stå i tilbudsbrevet. Vi har faktisk sett flere eksempler på at leverandørene har lagt ved et standard tilbudsbrev som kanskje er skrevet ut på firmaets standard tilbudsbrevsmal. Og der kan det kanskje stå at tilbudet er gyldig i 2 uker. Det vil i så fall bety at du har tatt et vesentlig forbehold som kan medføre at tilbudet faktisk blir, kan bli avvist. Ja, ellers er firmanavn, orgnummer og så videre. Det er jo greit å ha med kontaktpersoner. Du kan jo også da ta med en beskrivelse av firma, antall ansatte og så videre. Jeg så at det blafra opp her. Det så ut som det kom med et spørsmål, men jeg kan ikke finne igjen i spørsmålslista mi. Hvis det var noen som akkurat stilte et spørsmål som jeg ikke har svart på, jeg har jo ikke svart på det, men hvis det er noen som ikke har som stilte et spørsmål, så kan det være så stille å gjenta det spørsmålet i spørsmål- og svarboksen, så skal vi se om jeg får finner igjen her. Mens vedkommende kanskje skriver, så fortsetter vi, tenker jeg. Fordi at det gjelder dette med elektronisk signatur. Flere og flere bruker noe elektronisk signatur ved levering av tilbudene. Og en elektronisk signatur, den vil da erstatte en signatur med penn på papiret. Allikevel så er det mange oppdragsgivere som i tillegg krever signert tilbudsbrev og elektronisk signatur. Kan man da levere tilbud uten elektronisk signatur? Vel, i eksempler tilfeller hvor man ikke har muligheter for å levere med elektronisk signatur, så må man jo
kontakte innkjøperen så fort som mulig og spørre om det mulig å få noen form for finne en annen løsning. Det kan jo være at du har glemt bank-ID-brikka hjemme og du ikke har bank-ID på mobil eller sånne ting som gjør at du blir forhindret fra det. I Mercell i hvert fall så er det en mulighet for å teste signaturen. De anbefaler å gjøre det i god tid før fristen, sånn at du er sikker på at ting fungerer. Og sørg for at hvis det er tilbud skal signeres til daglig leder, så sørg for at daglig leder er på plass når du skal levere tilbudet. Hvis ikke, så må du sørge for at, at du kanskje får et fullmakt, slik at tilbudet anses som, som signert. Jo, så har vi levert tilbud. Oppdragsgiver har evaluert tilbudene. Man har fått, og man får også da til syvende og sist et brev i mailen sin med beskrivelse av hvem som har vunnet konkurransen. Og da er det slik at oppdragsgiveren har det er også spesielle krav knyttet til akkurat dette med meddelesen. Skal vi se, det kan komme til et spørsmål her. Hva kreves for fullmakt, dokumentasjon? Hva som kreves, hva som legges, om det, med det tenker du kanskje på om det finnes noen formelle, altså formalkrav knyttet til fullmakt. Jeg vil tenke meg at en fullmakt er gyldig når det står for eksempel i brevet at den gis fullmakt til å, hvis du da sitter og skal levere tilbudet, du ikke er daglig leder, og så må du få en fullmakt fra daglig leder, ja, så må daglig leder skrive et dokument hvor det står at du gis fullmakt til å levere tilbud og forplikte selskapet med hensyn til tilbudet. Og det bør dateres, og det bør også gjerne stå hvilken konkurranse det reier seg om. Noen har bare skrevet en generell fullmakt som man legger ved. Noen oppdragsgivere aksepterer det, noen oppdragsgivere aksepterer det ikke. Og når det gjelder forholdet knyttet opp til firmatesten, så er jo firmatesten står det jo klart og tydelig hvem som har signaturrett for selskapet, altså hvem som har prokura, og hvem som har fullmakt til å forplikte selskapet økonomisk. Og derfor så bør det være slik at den som signerer også har prokura i henhold til forskriften, i henhold til firmatesten. Alternativt at den som signerer fullmakten har en prokura. Her er det egentlig ikke noe, hvis du spør fem forskjellige innkjøpere, så vil du kanskje få fem forskjellige svar på hvordan de håndterer dette her. Noen innkjøpere er veldig nøye på at den som har signert tilbudet er daglig leder eller lignende. Andre er ikke fullt så nøye. Andre, mange tilfeller så er det kanskje en key account manager som sitter og leverer tilbud. Og da forventer man, regner på en måte med at en KAM også har fullmakt fra daglig leder til å forplikte selskapet. Så jeg har ikke noen, her er det egentlig ingen, det er egentlig ingen fasit på hvem som skal signere og hva som blir akseptert av de forskjellige innkjøperne. Det sikreste er å sørge for at daglig leder signerer tilbudet. Dersom daglig leder ikke har prokura, jamfør firmatesten, ja, så må man få en fullmakt fra de som har prokura, jamfør firmatesten. Er du usikker, så spør oppdragsgiveren. Ja, så kommer vi altså dit at innkjøperen har sendt ut en begrunnelse. Og det er slik da at begrunnelsen, den skal inneholde navnet på hvilken leverandør som har blitt tildelt. Eller hvilke leverandører, hvis det er flere. Det skal også inneholde en begrunnelse for resultatet. Det betyr at det skal beskrive de relative fordelene som det vinnende tilbudet hadde. Det skal være skriftlig, og det skal gis til alle berørte parter samtidig. Relative fordeler, beskrivelse av de relative fordelene, betyr ikke automatisk at du skal vite helt konkret hva som gjør at ditt tilbud er dårligere.
men skal si noe om hvordan det beste tilbudet var best, for å si det sånn. Det skal som sagt gis samtidig til alle berørte parter, og med berørte parter så mener vi også de leverandørene som har deltatt i konkurransen, som har levert tilbud, men som da har blitt, av forskjellige grunner har blitt avvist. Da. Så hva skjer da når du har fått tilleggsbeslutningen? Du står kanskje der og har ikke vunnet. Hva skal du gjøre for noe da? Vel, du kan jo enten akseptere oppdragsgivers valg og gå videre og tenke at shit, det var synd, vi får bare skjerpe oss neste gang. Du kan selvfølgelig begjære innsyn. Det skal vi komme tilbake til nå etterpå, hva dette med begjæring av innsyn faktisk betyr, og hva du kan få innsyn i, og formalkravet der. Men du kan altså begjære innsyn i konkurransen. Du kan også klage til oppdragsgiver, sende en melding til oppdragsgiver og si at hallo, vi synes at dette virker litt merkelig. Og en sånn klage, den bør være klar og tydelig. Det bør stå klart og tydelig i meldingen til innkjøperen at klage på valg av leverandør. Og du bør også beskrive klart og tydelig hva du faktisk klager på, hvilke momenter du mener oppdragsgiveren har vurdert feil. Som innkjøper så opplever man ofte at man får innspill fra leverandøren etter at tildelingen er sendt ut. Og så sitter man der og lurer på, er dette en klage, eller er det bare litt sånn syting? Så vær klar og tydelig på at det eventuelt er en klage dersom du har tenkt å klage. Du kan jo selvfølgelig også be oppdragsgiveren om å begrunne valget bedre uten at du formulerer det som en klage. Du kan skrive at vi ønsker å bli bedre på ditt og datt, og vi ønsker litt nærmere begrunnelse for deres valg og så videre. Hva dere har vurdert der og der. Det finnes også en mulighet som mange kanskje ikke benytter seg av, men som vi i Mercell har benyttet oss av i det siste. Og det er at vi forespør oppdragsgiveren om det er mulig å ta et møte med en form for debrief, eller på en måte ta en, ja, spørre dem rett og slett, hva er det dere mener? Hvorfor mener dere at vi ikke er gode nok på de og de forholdene? Du kan også klage til KOFA. Jeg har nevnt KOFA, hva KOFA er. Det kommer i neste slide. Men KOFA er altså klagenemnda for offentlige anskaffelser. Du kan også begjære midlertidig forføyning. Da må du skaffe deg advokat. Fordi at nå snakker vi om å gå rettens vei. Og med midlertidig forføyning så betyr det at oppdragsgiver blir får en beskjed fra retten om at du ilegges forbud mot å skrive kontrakt. Alle de andre klagemulighetene sier ingenting om at oppdragsgiver ikke kan skrive kontrakt. Så selv om du klager til KOFA, så vil KOFA, det første KOFA vil gjøre, er å sende en melding til oppdragsgiver og spørre om har dere skrevet kontrakt eller ikke. Og da kan oppdragsgiver svare og si at nei, vi har ikke skrevet kontrakt, men vi har planer om å skrive kontrakt så fort karensperioden går ut. Det er ingenting som forhindrer leverandøren, nei, oppdragsgiverne gjør det, bortsett fra en midlertidig forføyning. Så en midlertidig forføyning, det er altså en begjæring fra retten om at kontrakt ikke kan signeres. Og da vil retten ta stilling til klagen din. Og så er det dette med søksmål. Vi har vært borte i et par saker tidligere i dag, denne Fosenlinjen-saken og så videre, hvor du da kan gå til retten da. Siste momentet, som det vel ikke brukes så veldig ofte, det er å klage til ESA, som er EFTAs overvåkingsorgan. For eksempel klage på brudd på likebehandlingsprinsipp og så videre. Mest vanlige er blant de fleste innkjøpere, fleste leverandører, det er å klage til oppdragsgiver og mene at påberope at her er det feil i evalueringen. Og KOFA, det har jeg nevnt flere ganger allerede i dag. KOFA er altså klagenemnda for offentlige anskaffelser. Og de er en nemnd og et organ som er underlagt Konkurransetilsynet, som da vurderer om oppdragsgiver har brutt regelverket. Og de vurderer kun brudd på regelverket. De går veldig sjeldent inn i oppdragsgivers skjønnsmessige vurdering. Hvordan oppdragsgiver har vurdert de forskjellige kriteriene, vurdert forskjellig dokumentasjon, det er det sjeldent at KOFA legger seg opp i.
de sier da som regel I sin konklusjon at KOFA ikke har innehar kompetanse til å overprøve oppdragsgivers vurderinger. De forholder seg først og fremst da til brudd på regelverket. Hvis du kommer I en situasjon at du vurderer å klage til KOFA, så går du inn på kofa.no, og der ligger også bruksanvisning og veiledning til hvordan du går frem for å klage. Og på kofa.no så kan du også søke I tidligere avgjorte saker. Det kan være litt interessant, og du kan jo også hvis du mener at du har blitt urettferdig behandlet, så kan du jo gå inn I KOFA og se om du finner lignende saker der. Og så var det dette med innsyn. Flere saker, og noen av de sakene som har beskrevet tidligere, for eksempel kaffesaken, den utviklet seg jo etter at en konkurrent fikk innsyn i tilbudet til vinnende leverandør. Og innsynsretten, den er altså hjemla I lov om rett til innsyn I dokument I offentlig verksemd, eller offentlig lova, som den heter på nynorsk. Og den gir deg rett til innsyn, men den regulerer samtidig også hvilke dokumenter som du kan få innsyn I. Utgangspunktet at alle dokumenter, journaler og protokoller og så videre, de åpne for innsyn, men så det altså gjort noen unntak I regelverket, og det særlig knyttet til informasjon om forretningshemmeligheter. Og hva som regnes som forretningshemmeligheter, ja, det heller ikke noe sånn lett å finne noen fasit på det. Men sånn I utgangspunktet, så dreier det seg om opplysninger som står her, det gjelder utøvelsen av næringsvirksomhet. For eksempel opplysninger om produksjonsmetoder, produkter, kontraktsvilkår, markedsføringsopplegg, prognoser og strategier og så videre. Det ansett som forretningshemmeligheter. Det som sentralt når man vurderer om informasjonen forretningshemmelig eller ikke, det hvorvidt informasjonen har såkalt konkurransemessig betydning for leverandøren. Og for at det skal foreligge en taushetsplikt, så må denne opplysningene medføre at den gjeldende leverandør enten får en redusert gevinst, eller at man taper konkurranseevne I fremtidige konkurranser. Så spørsmålet, fremtidige konkurranser, tar man konkurranseevne I fremtidige konkurranser? Det blir en individuell vurdering hvorvidt det tilbud du har skrevet skrevet spesifikt konkret til denne konkurransen og ikke har noe gjenbruksverdi I andre konkurranser. Eller det kan også ha noe betydning hvorvidt dette en konkurranse som bare skjer hvert fjerde år for eksempel. Du kan ikke få, altså priser I det store det hele unntatt offentlighet. Totalprisen I tilbudet, den ikke unntatt offentlighet. Men enhetspriser, rabatter og slike ting, det unntatt offentlighet. Så man får ikke innsyn, eller man får altså ikke innsyn. Oppdragsgiver altså ansvarlig for å sørge for at andre leverandører ikke får innsyn I priser. For eksempel på varelinjenivå. Mens totalprisen I tilbudet, det ikke utenatt offentlighet, så det også offentlig informasjon. Så priser altså utgangspunktet forretningshemmeligheter. Timepriser og produktpriser, det vurderes konkret I hvert enkelt tilfelle. Det tilbakevendende spørsmålet er hvorvidt om disse prisene når de kommer ut I markedet, om det har noen skadevirkning eller uheldig virkning for den leverandøren det gjelder. Og så det også slik at dersom priser eller informasjonen allmenn tilgjengelig andre steder, for eksempel I kataloger eller ting som ligger tilgjengelig på nettet eller som ligger I brosjyrer, så det derfor ikke forretningshemmeligheter. Så det ligger litt mer om dette på KOFA, og så kan du også slå opp I regelverket, altså I offentleglova, da, hva som forretningshemmelig. Og så det slik at forvaltningsloven, offentlige virksomheter underlagt forvaltningsloven. I forvaltningsloven så det konkrete regler, også med hensyn til
taushetsplikten i offentlig virksomhet. Så disse to, offentlighetsloven og forvaltningsloven, de virker på en måte sammen med hensyn til hva som er forretningshemmelige og ikke. Og så har jo dette med GDPR slått inn da. GDPR, for de som ikke vet hva det er altså dette europeiske, ja hva heter det for den? Det handler i hvert fall om personopplysninger. For et par år siden, så når vi så fort var inne på nettside et eller annet sted i dag, så popper det opp en advarsel om personverninnstillinger og så videre. Og det er et resultat av dette personverndirektivet. Og det slår også faktisk inn i offentlig virksomhet, da, fordi at alle personopplysninger i tilbudene, de skal jo da sladdes. Dette gjelder da eksempelvis CV-er. En CV er ikke nødvendigvis unntatt offentlighet, bortsett fra at personvernreglene skal overholdes. Det betyr at navn og e-post og fysisk adresse, fødselsdato og så videre, det er ansett som opplysninger. Så det skal også sladdes. Og når vi snakker om sladding av tilbud, hva betyr egentlig sladding av tilbud? Jo, det betyr at man skjuler noe av innholdet. Så i praksis så betyr det at du skal kunne holde den sladdede og usladdede dokumentet ved siden av hverandre og se at dette er det samme dokumentet. Det er altså ikke mulig å bare si at den og den siden er unntatt offentlighet. Du må sørge for å sladde den informasjonen som ligger inne i dokumentet. Og så er det også sånn at det skal ikke være mulig for noen å få frem opplysningen på noen måte fra dokumentet. Vi kan jo ta, hvis du tar og åpner opp et PDF-dokument i Adobe Reader, så ser du at der har du noen sånne tegnefunksjoner. Du kan sette på svarte firkanter og så videre. Så setter man på en svart firkant, og så tenker man at nå er det sladda, og så lagrer man dokumentet. Og så tenker man at jo, nå er dokumentet mitt sladda. Hvis du derimot åpner dokumentet igjen i Adobe Reader, og så setter du markøren i dokumentet og trykker på Ctrl A, så vil du se at all teksten i dokumentet blir markert. Trykker du Ctrl C, og så åpner du et Word-dokument, og så trykker du Ctrl V, ja, da ser du at den informasjonen som ligger bak den svarte firkanten du satt inn, den blir nå bare ganske enkelt limt inn i dokumentet ditt. Så det betyr at dokumentet egentlig ikke er sladda. Så det betyr at det er altså mulig å få frem opplysningene på en måte da. Så, men altså, hvem er det som har ansvaret for at dokumentene er skikkelig sladda? Og det enkle svaret er faktisk at her er det oppdragsgiver som har ansvaret. Det er oppdragsgiveren som er underlagt forvaltningsloven, og oppdragsgiveren som har taushetsplikten. Og hvis du blir overrasket over at du kunne få frem opplysninger bak en sånn svart firkant i Adobe Reader, så er det mange offentlige innkjøpere som også vil bli like overrasket. Det var faktisk en KOFA-sak her for en god stund siden, hvor det var akkurat det som hadde skjedd. Leverandøren hadde levert inn et dokument som ikke var tilstrekkelig sladda. Innkjøperen hadde tenkt at dette ser OK ut og sendt det videre til en konkurrent. Og konkurrenten hadde fått tak i opplysningene. Og her pekte KOFA tilbake på oppdragsgiver og sa at det er oppdragsgiver som da skal sørge for at dokumentet er tilstrekkelig sladda. For deg som leverandør, så bør du derfor sørge for at dokumentene dine er sladda på skikkelig måte. Og det kan gjøres på forskjellige måter. Du kan jo kanskje ta en analog metode, en steinaldermetode som vi brukte da jeg jobbet med dette her, det var at vi skrev ut dokumentene i sort-hvitt, og så gikk vi på butikken og kjøpte pakketeip og sort tusj, og satt og tusja og teipa. Så vi satt jo nærmest med løsemiddelskader en stund der, for det var veldig mye dokumenter. Men det man i stedet kanskje kan gjøre, er også åpne dokumentet i Word eller Excel, og så sette inn markere teksten med svart. Så kan man skrive dokumentet i sort-hvitt, og så kan man scanne inn dokumentet igjen i en fil. Og denne nye filen, den kan du da bruke som et sladda tilbud. Pass da bare på at alt er svart, og hold det litt opp mot lys, og sjekk at det ikke går an å få fram informasjon på det vis.
Men det finnes jo selvfølgelig også programvare som fikser dette her. Adobe, ikke Adobe Reader, men den proffversjonen av Adobe. Der finnes en egen funksjon som heter, med engelsk meny, så heter den for, den heter Redact. Da kan man sette inn svarte firkanter som det ikke mulig å få bort senere. Det finnes også en, et program som heter Foxit PDF Reader. Det gratis. Og der kan du, etter at du har satt inn svarte firkanter og så videre, så kan du gå på skrive ut menyen og velge PDF og velge å huke for skrive ut som bilde. Og da vil systemet, da vil programmet sørge for at, at det ikke går an å fjerne den svarte firkanten igjen. Da. Så blir det et, et bilde. Så det var sladding, innsyn, overraskende lite spørsmål knyttet til dette. Dette et tema som mange ofte har mye spørsmål om. Nå har vi ikke så fryktelig mange her heller, da, så, så da jeg regner med at jeg har fått dekket de fleste temaene. Og det bringer oss faktisk til slutten på innholdet i dagens kurs. Jeg håper jo dere har fått noe ut av det. Håper også dere har fått tilgang til kursdokumentasjonen. Det glemte jeg å spørre om helt i starten. Jeg hadde litt problemer her i går med en link som ikke fungerte. Så hvis det er det noen som ikke har fått kursdokumentasjon, eller kan noen bekrefte at har fått det, ja. Du har fått det, ja. Kjempefint. Da har det fungert denne gangen. Teknikken har stått oss bi. Så da... Da håper jeg dere har hatt nytte av kurset. Jeg har snakket sammenhengende i snart 2 dager nå, så jeg merker at det stemmer begynner å bli litt rusten. Takk for oppmøtet. Takk for at dere har stilt spørsmål. Og er det noe dere lurer på, så ikke ta nøl med å ta kontakt med oss. Enten, deler, enten du har en kontaktperson, eller... eller du tar kontakt med support. Ser at det er en som skriver i chatten her at du mangler dokumentasjonen fortsatt. Hvis det er noen av dere som mangler dokumentasjon, så send en mail til kurs@marcel.com, så skal du få det ettersendt, for du skal ha fått kurs. Det spørsmålet har vært et eller annet krøll akkurat hos deg da. Det er flere andre som har fått se. Jep. Nei, men da kom vi i mål til oppsatt tid. Som sagt, takk for oppmøtet. Jeg ønsker deg en fin dag videre og en god ettermiddag når den tid kommer. Takk for i dag.